Hei, velkommen til en ny episode av Politikkpodden. I dag har vi med oss i vårt virtuelle studio igjen, journalist og forfatter Henrik Weber. Velkommen til deg, Henrik. Tusen takk for invitasjonen. Ja, kan du fortelle litt om, eller kan du si, vi skal snakke om konflikten i Ukraina i dag, og jeg har overhovedet ikke peiling på hva som skjer der og hva som har skjedd, og historien, og så videre og så videre. Og det ikke sånn at jeg nødvendigvis vil gå god for alt det min gjest i dag sier. Men jeg vil at vi skal lære, og jeg er i hvert fall sikker på ut hva det jeg har sett på hans YouTube-kanal. Hva heter YouTube-kanalen din? Den heter også Henrik Weber, akkurat så som navnet mitt. Ja, ja stemmer. Henrik Weber. I hvert fall ut fra det jeg har sett på den YouTube-kanalen og hørt på, så er det en kar som har god peiling på de sakene her. Så jeg har lyst til å lære, jeg har lyst til at vårt publikum skal lære. Og igjen, det her er noe folk må undersøke videre selv, men i hvert fall den følelsen som jeg har suttet med helt siden 2013, da det var det opptøyer og sånn i gaten i Kiev, og plutselig Ukraina begynte å komme i nyhetene for første gang i løpet av mitt liv, omtrent har Ukraina vært et sånn uinteressant land som jeg ikke har hørt noe særlig om. Så en følelse av at det vi ble servert var propaganda. Det her var ensidig, at det var ting som ble tilbakeholdt, ting som ikke stemte. Men jeg har aldri hatt kapasitet eller tid eller hva skal jeg si, interesse av å undersøke det. Så, men det er på en måte, vi vet at media lyver. Det lyver så det renner av deg. Det lyver løy om Donald Trump, helt siden han stilte som presidentkandidat. De har løyet oss om såkalt valgfusk i 2016-valget, at det var valgfusk, at det var samarbeid med Russland, det har løyet til oss i 2020, vil jeg si, det jo sikkert uenighet om det, om at det ikke var noen valgfusk, sikreste valget noensinne, tross for at det var en helt vild bruk av poststemmer og brudd på delstatenes egne lover i USA, så jeg vet i hvert fall at jeg har følt godt med i USA, at vi har blitt servert løgn på løgn på løgn, og at det samme kan være tilfelle om Ukraina og Russland, det kan være, jeg vet ikke, men vi får se. Så det her kommer til å bli en lang episode, fordi at jeg har ikke peiling på tema, og sikkert de fleste som hører på har ikke peiling på tema, så vi trenger å ha en lang og god gjennomgang, så fest setebeltene og strap in, så skal vi ta deg gjennom Ukrainas historie, eller Henrik Weber skal ta oss gjennom Ukrainas historie, og særlig da hva som har skjedd etter Sovjets fall, og fra 2013 utover frem til i dag da. Hva det egentlig er som foregår. Denne episoden er ikke noe forsøk på å renvaske Putin eller et eller annet sånt, det er for å få et mer, hva skal jeg si, for at vi faktisk skal få noe kunnskap om situasjonen og skjønne litt mer om den regionen av verden og hva som skjer. Så Henrik Weber, takk for at du har på besøk. Kan du fortelle oss litt, bare raskt om Ukrainas historie, hva er det her i landet? Du kan gjerne gå så langt tilbake som du vil, fra middelalderen utover hvis du vil. Så kan du gå raskt igjen, kanskje frem til cirka 1990 først, og så kan du gå litt tregere derfra. Jeg kan kanskje i første omgang si hvorfor jeg i det hele tatt er interessert i dette temaet. Ja, beklager. Du kan jo si litt om deg selv. Satt meg inn i det. Men det er det ingen... Ja, si, hvem er du, Henrik Weber, først, og så kan vi gå inn på Ukraines historie. Nej, det er ingen problem. Altså, hvis vi begynner med 2014, så har jeg ikke vært interessert i Ukraina eller i russisk politikk, eller det hele tatt i kontakt med Russland. Så mange tror at jeg har russiske venner og ditt og datt, og familie, det har jeg ikke. Men så som du nettopp sa, at jeg hadde en følelse at media ikke forteller oss den virkelige sannheten. Det var virkelig veldig ensidig negativ om Russland, og jeg hadde en følelse rett og slett at dette ikke kan stemme. Og da begynte jeg å sette meg veldig inn i denne saken, leste alle mulige bøker og så videre og så videre, så jeg vil ikke betegne meg selv som en ekspert, for det er jo ikke noe studie i russisk historie eller samfunnsfag eller et eller annet sånt. Jeg er rett og slett veldig interessert og vil gjerne vite hva som foregår der, fordi jeg har ikke lyst til å stole på vestlige medier og det som de forteller meg. Det er egentlig grunnen hvorfor jeg har satt meg inn i dette temaet så veldig dypt og reist så veldig ofte til Russland og
Krimhalvøya og så videre. Det ikke Putin som har min... betalt, altså? Nei, jeg går hver dag til postkassen, men det ligger ikke noe konvolutt inn i det, dessverre. Nei, ikke noe... så jeg må betale det selv, ja. Det ikke noe undercover-agent eller et eller annet for Russland? Ingenting i det hele tatt, nei. Så i utgangspunktet er jeg, eller personlig er jeg 45 år gammel. Jeg jobber egentlig i betongbransjen og selvstendig næringsdrivende der. Som sagt, jeg har ikke hatt noen kontakt med Russland før, så dette startet alt først i 2014 egentlig, da jeg satt meg inn i dette temaet. Nå er jo dette en veldig omfattende tema, og selvfølgelig Ukraina er akkurat nå spesielt i mediefokus. Og det er litt vanskelig å komme inn i denne historien. Jeg vil ikke gå så langt tilbake som til middelalderen, fordi da kan du egentlig til hver eneste stat gå så langt tilbake, så finner du alltid ut at denne staten har jo oppstått på en eller annen måte. Den har jo ikke vært der helt siden året null. Derfor vil jeg ikke helt gå inn i det. Det som president Putin nettopp sa i sin tale er at Ukraina er mer eller mindre en kunstig stat. Og det stemmer nå delvis, fordi befolkningen i Ukraina har alltid vært veldig splittet mellom øst og vest. Og det har historiske røtter egentlig, som går helt tilbake der Ukraina har oppstått som et land. Så den russiske delen av Ukraina, eller den østlige delen av Ukraina, føler seg veldig tiltrukket til Russland og den russiske verden, hvis man vil kalle det sånn. Og den vestlige delen føler seg mer tiltrukket til den europeiske delen. Det har helt historien tilbake til Habsburgerriket i Østerrike, da deler av Ukraina hørte til da, og så videre. Så det blir veldig komplisert hvis vi går, ja, beklager, hvis vi går inn på alle de tingene. Ja, du må forklare termene her. Jeg har ikke peiling på hva Habsburgerriket er, eller sikkert ikke deg som hører på. Ja, det er egentlig det østerriske monarkiet, som var jo ganske stort i middelalderen og utover. Så da hørte deler av det dagens Ukraina til det Habsburgerrike. Habsburg er denne familien, kaiserfamilien i Østerrike. Andre deler av Ukraina hørte til... Var det samme rike som kollapset med Første verdenskrig? Eller er det et annet? Riktig. Ja. Nei, det er riktig. Østerrikske, ja. Ungarske rike. Ja, riktig. Andre deler av Ukraina hørte til Polen, og så... Altså, det blir veldig vanskelig hvis vi går inn på alle de der, fordi det blir så mange forskjellige retninger vi må da inn på. I sovjettiden var det jo, da fanns det Ukraina, men det var selvfølgelig innlemmet i Sovjetunionen. Og derfor spilte det egentlig ingen rolle, fordi alt hørte til et land, om det var Polen eller Ukraina eller hva som land. Det spilte ingen rolle, fordi alt lå under Sovjetunionen og blir styrt mer eller mindre fra Moskva. Men jeg hørte at det var en av de lederne i Sovjet som delegerte de russisktalende delene av Ukraina til Ukraina. Men grunnen til at han gjorde, eller vet ikke hvis det stemmer, det er bare noe som har hørt. Ja, men grunnen til at han gjorde det var at det var fordi han tenkte at det har ingenting å si uansett, for det er en del av Sovjet, så det var ikke, på en måte, tenkte ikke over at ikke innlemmer det i Russland, men heller regnet det som Ukraina, fordi at det var, stemmer det sier her nå, eller ikke? Nei, det er riktig. Det er for eksempel Krimhalvøya har blitt gitt fra Khrusjtsjov, som var denne gangen leder, det var i 53 eller 54, til Ukraina som en gave. Han var leder under Kuba-krisen, ikke sant? Ja, riktig. Var, stemmer det? Ja. Ja, jeg tror ja. Inn på 60-tallet. Det var litt senere, ja, men han var leder denne gangen også, ja. Så han har gitt Krimhalvøya, som da var russisk, til Ukraina, til 300 års feiring av Ukrainas jubileum, egentlig. Ja, nå gjorde han det.
I 53 eller 54. Ok. Så som du sier, eller sa, det spilte jo denne gangen ingen rolle. Han kunne bare gjøre det som sånn gest, men det hadde ingen konsekvenser, fordi alt var underlagt sovjetstyre og Moskva uansett. Men man kan jo da allerede spørre om dette folkerettslig er riktig å gi vekk en del av et land til et annet land, så og befolkningen ikke blir spurt og så videre. Men som sagt, det hadde ingen konsekvenser fordi alt lå under sovjetstyre uansett. Men så har i denne sovjettiden har det jo skjedd flere ganger at deler av et land har bare blitt skjøvet over til et annet land. Stalin har også gjort sånne ting. Så man kan jo alltid spørre om dette er lovlig og etter folkeretten riktig. Det var det helt sikkert ikke, men ingen brydde seg likevel. Og vestlige land brydde seg jo ikke heller denne gangen. Men er det noe en ukrainsk identitet? Altså, har det noen gang vært et land som har hett Ukraina før Sovjets fall? Ja, om du spør etter en felles identitet av befolkningen som bor i Ukraina, det er veldig vanskelig, synes jeg i hvert fall. Men er Ukraina først og fremst bare navnet på et landområde? Hva sa du? En gang til. Er Ukraina, hvis en skal, Ukraina først og fremst navnet på et landområde? At det er det, ja. Det er mer enn en navnet på en nasjonalstat? I utgangspunktet ja, men selvfølgelig dette blir veldig kontroversielt hvis du sier det, fordi de som bor i Ukraina i dag, de vil jo selvfølgelig si at det finnes en nasjonalstat og så videre. Men jeg ser det sånn at befolkningen har alltid vært veldig splittet, og spesielt etter uavhengigheten, etter Sovjetunionen, har denne splittelsen bare blitt dypere og dypere i samfunnet. Og derfor er det, synes jeg, veldig vanskelig å snakke om et ukrainsk folk. Fordi det finnes så mange forskjellige retninger i befolkningen. Sånn demografisk, det er hvor mange prosent er etniske russere i Ukraina? Det vet jeg ikke eksakt, men jeg vil si nesten halvparten. Halvparten, og de befinner seg da i østlige delene? Hovedsakelig i den sørøstlige delen. Ja. Sørøstlige delene, sørøstlige delene, ja. Ok. Hva var det som skjedde da Sovjet? Ok, beklager, bare fortsatt. Nei, ingen problem. Så jeg synes det er veldig vanskelig å snakke om et ukrainsk folk, eller de ukrainere. Fordi som sagt, det går i så mange forskjellige retninger. Ukraina fikk da uavhengigheten i 1991. Og var det ikke mer en sovjetrepublikk, men en selvstendig stat. Ukraina har aldri vært medlem i internasjonale, eller EU-sammenheng for eksempel, eller i NATO. Men denne tiden etter Sovjetunionen, den var jo i alle disse tidligere sovjetstater veldig kaotisk. Det var jo i Russland også. Og i Ukraina også, det var noen som styrte hele landet, og var mye fattigdom, mye kaos, lite politisk styring, korrupsjon, gatekamper mellom businessmen og nesten mafiøse tilstander. Veldig kaotisk. Så denne tiden var jo ja, ikke helt enkelt for befolkningen som bodde der. I tillegg mistet du jo over natten nesten hele denne sovjetiske styringsformen, og plutselig stod du da alene som et land om å styre deg selv. Dette klarte Ukraina altså ikke så veldig bra i de årene som fulgte etter. Hvis du ser på de andre tidligere sovjetstatene, de klarte seg egentlig ganske bra. Og har hatt også økonomisk vekst og så videre, men Ukraina klarte det altså ikke. Selv om Ukraina var en av de viktigste statene i Sovjetunionen, altså de hadde stor industri, de hadde stor landbruk, det var virkelig en sånn fremvisningsstat i den tidligere Sovjetunionen.
Men de klarte altså ikke å overføre dette til sin egen selvstendighet og ja, hente nytte ut av det. Så kom jo, jeg vet ikke om vi... Hva skjedde da i tida etter Sovjets fall frem til 2013? For da var det jo, det var sikkert noe i media tidlig på 90-tallet og sånn. Da var jeg så liten, jeg er født i 89 selv, men jeg husker ikke at det har vært noe spesielt i media i Ukraina før 2013. Kan du bare gi en sånn kort oppsummering av hva som skjedde i den perioden? Det er sikkert ikke noe interessant, men hvordan var det som skjedde? De har jo hatt helt vanlige presidentvalg og parlament og så videre og så videre. En ting som er interessant er i 2004 var det en oransje revolusjon. Da plötsligt kom en genom också mer eller mindre ett statskupp eller uppror kom en president till makten som var väldigt pro-västlig och det var Viktor Yushchenko. Varför brukes namnet Orange? Ja, Fagen Orange revolution. Den har blivit kallt sån, alltså det är väl den så kallade fargerevolutionen och de finns ju över hela den östliga världen, alltså fargerevolutionen har varit i Vita Ryssland, i Georgia och så vidare. Men vad betyder det? Ursäkta att jag frågar, det är säkert något jag borde visst, men vad betyder att det är fargerevolution? Ja, det är ett gott spörsmål. Alltså ja. Jeg vil jo si at disse revolusjonene er støttet fra Vesten for å få et andre styre i landet. Altså mer eller mindre for en statskupp. Dette er selvfølgelig kontroversielt, men jeg ser det sånn, og det finnes også bevis på at vestlige etterretningstjenester, vestlige organisasjoner, NGO-er, tenketanker har støttet for eksempel studentorganisasjoner, andre sivile organisasjoner for å få til en statskupp, eller bytte ut presidenten til en mer pro-vestlig president. Hvorfor den akkurat heter Orange, det er jeg ikke helt sikker på. Da skulle jeg egentlig sikkert visst. Jeg tror de brukte orange flaggene og så videre denne gangen, men okay, men i hvert fall i 2014 så var det altså, den oransje revolusjonen, sa du, og det var 2004, ja. Og det ble valgt, det var enten via legitime midler eller fusk, en ny president som var mer pro-vestlig. Ja, riktig, den var pro-vestlig, og i 2010 var det en ny valg, da kom en pro-russisk presidenten Janukovic til makten. I våre medier skriver vi pro-russisk, men han var ikke så pro-russisk. Men da begynner det allerede å bli litt sånn, gå litt fra hverandre. Altså, denne presidenten som var til makten helt til statskuppet i 2013 eller 2014, var da Viktor Janukovic. Våre medier skriver han er veldig pro-russisk. Jeg ser det ikke sånn. Han har for eksempel tatt flere avtaler med amerikanske firmaer for å lete etter olje i Ukraina. Men kan du, hva var navnet på han i 2004 utover? Hva hette han, bare for å spole tilbake? Viktor Yushchenko. Viktor Yushchenko, så 2010 ja. Viktor Janukovic. Janukovic, ja. Okay. Nå blir det mange forskjellige navn. Ja, ja. Som er mer pro-russisk, ifølge våre medier i alle fall. Men han lot amerikanske firmaer og vestlige firmaer investere i Ukraina, sa du? Ja, han var ikke så pro-russisk. Ja. Riktig, han var ikke, derfor mener jeg han var ikke så pro-russisk. Han hadde avtale med kinesiske firmaer, indiske firmaer, de skulle kjøpe våpensystemet fra Ukraina og så videre. Altså, å stille det frem at han var ensidig pro-russisk, det er ikke riktig, og det gjør det hele alt for enkelt. Tvert imot har han jo begynt med disse forhandlinger om denne EU-assosiasjonsavtalen, altså denne samarbeidsavtalen som EU tilbudde Ukraina. Men det var ikke fullt EU-medlemskap han forhandlet om, det var en EU-assosiasjonsavtale. Egentlig en samarbeidsavtale.
Det var ikke EØS-avtale heller, det var noe mildere enn det. Nei, riktig var litt mildere enn det, men en samarbeidsavtale som gikk om handel, men også om militære spørsmål, altså militærsamarbeid. Og den har blitt fremforhandlet frem og tilbake i flere år, helt til 2013. Hva synes Russland om den avtalen han holdt på å fremforhandle? Brydde de seg om den, eller var det de synes det var helt greit? Eller var det imot det, eller den avtalen Janukovic holdt på med EU? Russland var kanskje ikke så helt fornøyd med denne avtalen, fordi den var veldig ensidig, og den inneholdt som sagt ikke bare handelsavtaler, det hadde Russland nå godtatt. Men den inneholdt også militære avtaler, altså militær samarbeid mellom EU og Ukraina. Og da er selvfølgelig Russland ikke så begeistret av. I tillegg, de årene før har Russland eller Ukraina bygget opp store gjeld hos Russland for gassleveringer som de ikke klarte å betale. I tillegg har den østukrainske delen alltid hatt en stor handelsvolym med Russland. Altså, Russland var ikke begeistret for denne ensidige avtalen, fordi Russland hadde alltid hatt veldig stor connections med Ukraina. Både på handel, men også på befolkningen. En stor del av befolkningen har jo russiske røtter. Derfor ville egentlig Russland hatt en trekant samarbeid med EU på den ene siden, med Russland på den andre siden, så at Ukraina blir en slags bro mellom øst og vest. Det hadde Russland likt best. Men da Ukraina altså var nesten ferdig med forhandlingene om disse samarbeidsavtalene med EU, så tilbød Russland en alternativ, og det var en tollunion med Hviterussland og Kasakhstan. Dette skulle da være en fordel for Ukraina å handle med disse landene, fordi da var det lettere tollavvikling, og det var egentlig også en, handelsavtale. Nå håper jeg at jeg ikke hopper så mye frem og tilbake, at man kan følge. Nei, det var veldig, veldig bra. Veldig bra. Det, jeg holder tråden. Så i november 2013 står altså den ukrainske regjeringen for spørsmålet, skal vi undertegne denne samarbeidsavtalen med EU, eller hva skal vi gjøre? Ministerpresidenten... Okay, jeg må tilbake der. Det var ja. I november 2013, sa du? Ja. Så fikk, var det da stor ukrainsk regjering på valg mellom å undertegne enten avtalen med EU eller avtalen med Russland? Ja, riktig. Den ukrainske regjeringen bestemte seg å ikke skrive under denne avtalen med EU, fordi det hadde flere bakdeler. Ukraina skulle, hadde begrenset handelsvolym, for eksempel når det gjelder kjøtt, når det gjelder korn. Så derfor var den ukrainske regjeringen litt grann skeptisk, fordi EU hadde rett og slett begrenset antall som Ukraina kunne eksportere til EU-landene. Og det var jo selvfølgelig en av de store bongbongene i den avtalen, fordi Ukraina hadde jo store mengder med korn, det var svarte jord, har du sikkert hørt om, så veldig fruktbart land. Og de ville jo selvfølgelig helst ubegrenset levere til EU for å tjene penger. Men altså alle disse tingene var begrenset i denne kontrakten, og derfor bestemte seg den ukrainske regjeringen ikke undertegne det. Nå kan man si at det bestemte seg for heller undertegne avtalen med Russland, eller hva de tenker bak? Ja, riktig. Det var ikke avgjort. Altså, det var ikke enten ellers til den tiden. Det var bare et tilbud. Nå kan man si igjen, ja, stemmer det? Er det konspirasjonsteorier og så videre? President Janukovic hadde en premierminister som het Nikolai Azarov, og Nikolai Azarov har skrevet i etterkant en bok der han forklarer veldig nøye hvorfor de ikke hadde undertegnet denne
avtalen med denne forhandlings handelsavtalen med EU. Så hvis man tror på han, så finns det flere konkrete ting som hvorfor den ukrainske regjeringen bestemte seg ikke undertegne. I december 2013, altså bare noen dager senere, så begynte altså disse demonstrasjonene på Maidanplassen i Kiev. I våre medier ble det fremstilt sånn at befolkningen i Ukraina ønsket denne tettere samarbeid med EU og denne handelsavtalen med EU. Men dette kan du også stille spørsmåltegn til, fordi en ukrainsk meningsforskningsinstitutt har tatt en spørreundersøkelse på Maidanplassen også i desember. Og da var det egentlig at befolkningen, eller de som demonstrerte der, ønsket, det var denne handelsavtalen, men de ønsket en ny regjering rett og slett. Men i våre medier blir det fremstilt veldig lett at ja, folk demonstrerte fordi de vil til EU, de vil ha denne EU-handelsavtalen. Hvorfor vil de ha en ny regjering? Denne regjeringen var selvfølgelig, så som alle andre regjeringer i Ukraina, også veldig korrupt, har hatt veldig stor makt også inni næringslivet og så videre. Og det ukrainske folket hadde rett og slett nok av denne regjeringen og ville hatt noe nytt. Men dette er ikke den første regjeringen som var korrupt. Altså, til og med Aftenposten har jo skrevet noen artikler i 2016 at Ukraina er en av de mest korrupte landene og blir styrt egentlig av grupper fra oligarker og næringslivsfolk. Og befolkningen har egentlig ingenting av de gode som finnes i Ukraina, altså ressursene som finnes i Ukraina. Altså, du har jo den der bindingen, det er ikke noe jeg har lest meg særlig opp på, men som norsk medier selvfølgelig ikke har rapportert noen ting om, men det er jo den bindingen til, ja, særlig altså, under Obama, den Biden-familien, Joe Biden var vicepresident, sønnen Hunter Biden satt på det styret i Barisma, eller Barisma, og fikk jo være 50 000 dollar, eller noe, ja, mellom 50 og 80 000 dollar i måneden. Ja, han for å sitte i det styret, gass- og oljeeksperten Hunter Biden, som er, ja. Så han er jo overhovedet ikke noen ekspert på noe som helst, han er jo, ja, det er ikke bare snakket han for mye, men han er jo, altså, han er jo en udugelig fyr som ikke kan noen ting, og som er narkoman og sexvideoer som er spredt overalt, så det her, så det er snakk om at han skal få 50 til 80 000 for å sitte i et styre, er jo helt absurd, i olje- og gasselskap. Så det er jo det ikke vestlige medier trekker frem, er jo det, hørt noen beskrive det som, og igjen, jeg har ikke peiling på det, jeg har bare hørt folk beskrive det som at det var en slags, skal jeg si, en demokratisk koloni da, sikkert republikanere er jo som har vært involvert i det da, men at det er som en Clinton-koloni og Biden-koloni, da de plasserer sine folk og får ut sine fordeler, så det er altså... Det er ikke sånn at Vesten her er snille og gode i alt det med Ukraina. Ukraina har blitt, det er ikke bare korrupt på grunn av sin egen feil, altså Biden truer vel også med, jeg husker ikke hva saken var en gang, men han truer med å holde tilbake stor nød, eller store lån og sånn på over en milliard dollar. Og, altså det er så mye råttenskap her da, som ikke bare handler om slemme onde Putin og sånt. Nei, det er helt riktig. Den saken er ikke så enkelt. Det du nevner med Joe Biden og Hunter Biden, sønnen hans, det skjer først litt senere. Det har ikke vært i 2013. Så det kommer først noen år senere, men du har helt rett at... ja, det altså igjen, altså, jeg har ikke peiling, jeg har ikke systematisert informasjon i høyre, så jeg har bare informasjon som henger løst om ulike ting jeg har hørt som ikke, for at det er ikke noen, egentlig en del av verden som jeg er interessert i. Men ok. Ja. Ok, men folk protesterte på plassen i desember 2013, mediene i riktig. Vesten, og Norge sier at de er misfornøyde med at de har takket nei til EU-avtalen, eller den EU-assosiasjonsavtalen. Ja. Men du mener, og jeg tror på det når du sier det, så det er ifølge din informasjon som jeg tror stemmer,
var så lav tillit til mediene, at den demonstrasjonen var på grunn av at folk var misfornøyd med regjeringen på det tidspunktet. Hadde ingenting med den EU-assosiasjonsavtalen å gjøre. Ikke direkte. Men hadde det vært, kan du peke på lignende demonstrasjoner tidligere, etter Sovjets fall og før 2000, mellom 1990 og 2013, lignende demonstrasjoner? For eksempel i 2004, da Viktor Yushchenko kommer til makten, den oransjene revolusjonen, da har egentlig skjedd akkurat det samme. Store demonstrasjoner i gatene, men det var jo selvfølgelig nesten 10 år tidligere, så det har vi kanskje ikke fått så stor medieoppmerksomhet, og det utviklet seg jo heller ikke en borgerkrig ut av det. Så, men det har skjedd altså tidligere, store demonstrasjoner mot regjeringen, fordi folk rett og slett er misfornøyd med regjeringen. Ok, hvis vi går, da kan vi plukke opp tråden igjen. Ok, demonstrasjoner i desember 2013, folk var misfornøyd med regjeringen, og hva skjer så videre etter det? Så har disse demonstrasjonene foregått helt fra begynnelsen av desember til februar. Vi alle sikkert husker disse bildene fra media, brennende barrikader på Maidanplassen i Kiev, altså i Ukrainas hovedstad. Teltleire der folk overnattet, men disse demonstrasjoner har blitt altså i løpet av denne tiden, i løpet av disse 3 måneder kan du si, blitt mer og mer voldelige, og det endte jo med at den 20. februar blir det nesten 100 personer skutt, og fremdeles vet ingen hvem som har skutt i skutt og drept skutt og drept fra snikskyttere. I Kiev? I Kiev på Maidanplassen, mens disse demonstrasjonene pågår. Den plassen som du, Maidanplassen, var det det du kaller den? Maidan. Ja, Maidan, altså, er det rett utenfor parlamentet eller noe? Ja, det er den hovedplassen i Kiev. Ja, riktig. Okay. Rett. Ingen vet hvem som skjøt deg i 100? Det finnes selvfølgelig alle mulige spekulasjoner, og norske medier forteller gjerne at dette må være regjeringsstyrker som er under kontroll av president Janukovic. Ok, men du sier at du ikke vet, så du er ikke skråstikker på noe, men det ifølge vestlige medier så var det at det var slemme russisk-vennlige regjeringen til Janukovic som skjøt 100 stykker. Altså spesialpolitiet som Berkut-enheter heter de, Berkut-spesialpoliti, at de har altså skutt disse demonstrantene. Men det problemet med denne historien er at disse 100 som har dødd er ikke bare demonstranter, men også politifolk. Altså da hadde de jo da angivelig skutt også sine egne folk. Hvor mange også politifolk snakker vi om da? Det vet jeg, antall vet jeg ikke. Eller i hvert fall ikke så sikker at jeg kan si det. Så finnes det flere andre spørsmål. Ifølge undersøkelser skal ha kommet disse skuttene fra Hotel Ukraina, som ligger også med Maidanplassen, fra den øverste etasjen der. Og det er stemmer som sier til denne tiden har vært dette hotellet under kontroll av de demonstrantene. Fordi de demonstrantene stormet etter hvert også regjeringsbygninger og bygninger som lå rundt Maidanplassen. Altså hotell, unionsbygninger, regjeringsbygninger og så videre. Så det finnes mange spørsmål hvem som egentlig har skutt disse rundt 100 personer. Jeg vil hverken si det ene eller det andre, men oppsiktsvekkende er at dette var for 8 år tilbake nå, og vi har fremdeles ingen resultat. Selv om den nye regjeringen da, som er pro-vestlig, som vi har hatt denne gangen, hadde jo hatt alle muligheter til å etterforske det. Så det er litt merkelig at vi fremdeles ikke har noe resultat og ingen konsekvenser heller. Det var februar 2014, det her skjedde. Ja. Ja.
Riktig. Så, men altså, siden, når du har en pro-vestlig regjering da, som har interesse av å bevise at det her var russiskvennlige folk som skjøt de demonstrantene for da, å skape en nei, for at, det, ja, for at Russland er slemme og russere er slemme og så videre og så videre. Så derfor var det de. Altså, de har jo interesse av å bevise det narrativet. Så de ville jo da, hvis det her var sant, så ville jo de hatt stor interesse av å etterforske det og bevise det. Så det er jo en, det, ja. en logisk slutning vi trekker da, at siden jeg ikke har gjort det, så var det antageligvis ikke det det var, de som skjøt deg 100. Det sier ikke at det er det som er sannheten, men det er jo en slutning jeg kan trekke, da, hvis jeg må velge enten eller, hvis en skal tenke at en må ja, konkludere med noe, da. Bare... Vi må ikke konkludere med noe, men det er et åpent spørsmål, da. Men det virker som at det er mest sannsynlig at det her var folk som var etterslett ville skape et narrativ om at Russland er slemme. Det ser sånn ut. Jeg vil heller ikke si det ene eller det andre, men det er et stort spørsmål om hvorfor den nye regjeringen som hadde alle muligheter og advokater og makten over justissystemet og så videre, politi, hvorfor de da ikke kommer med bevis. Så kanskje er denne saken ikke så enkelt eller så svart-hvit som man blir gjerne fremstilt. Ja. Jeg bare sier bare sånn helt for deg som hører på podcasten og så videre, så at jeg vet ikke hvem som skjøt de 100 stykkene i februar 2014. Jeg sier heller ikke noe. Nei. Konkluderer heller ikke med noen ting her. Ok, men hva skjedde så etter det? Ok, så disse protestene har blitt så voldelige. Altså flere drepte, flere var skadd, sånn at den tyske utenriksminister og den franske utenriksminister reiste til Kiev for å fremforhandle en avtale imellom den sittende regjeringen, altså Viktor Yanukovych, og de som ledet det opprøret. Denne avtalen har blitt fremforhandlet ganske fort, den 20. februar 2014, og alle har skrevet under. Både Yanukovych som sittende president, EU, altså disse to utenriksministerne, som det var fra Frankrike og Tyskland. Ja, som garanterte mer eller mindre for at dette var en avtale som var inngått offisielt. Og de lederne av de opposisjonspartiene som var med i de demonstrasjonene. Denne avtalen var ganske enkelt, ikke noe komplisert. Det skulle være ro og fred i gatene. Presidentvalget skulle bli trukket for, altså det skulle skje samme år skulle det være en ny presidentvalg. Frem til da skulle den sittende presidenten forbli. Og noen andre detaljer. Når på året skulle presidentvalget være? Senest i desember samme år, altså okay. Desember 2014. Alle var egentlig fornøyd. De to utenriksministerne reiste tilbake igjen. Men så var de lederne som demonstrerte på Maidanplassen, de var misfornøyd med denne avtalen og sa at dette er forræderi. Og de stoppet ikke demonstrasjonene før den presidenten har gått av, og det skulle skje med en gang. Så det var egentlig hele denne avtalen som har blitt fremforhandlet for å roe ned hele situasjonen. Den var allerede revet i stykker mens de to utenriksministerne satt fremdeles på flyet. I noen dager senere så har da måtte Yanukovych, som var president, og regjeringen hans, måtte egentlig flykte fordi mer og mer bygninger har blitt overtatt av demonstrantene. Veldig voldige tilstander fremdeles i Kiev, og til og med politiet har delvis gått over til demonstrantene. Når presidenten måtte rømme, sa du, når var det her? Det var den, jeg husker ikke helt eksakt dato, 27. februar. Ja, så ting gikk veldig fort da.
fremdeles. Ja. Det skjedde fremdeles. Ja, det var veldig fort, bare noen dager senere. Hvor rømte han til da? Et annet sted i landet, eller ut av landet? Ja, først rømte jeg til øst, til Kharkov og Donetsk, og derfra til Krimhalvøya, og fra Krimhalvøya rømte han til Russland. Han var etnisk russer, han, Janukovic? Nei, det tror jeg ikke, men, men Russland var selvfølgelig fremdeles et vennlig land for Ukraina, altså var det lett for han å reise der. Han hadde selvfølgelig ikke kunne flykte til et europeisk land, fordi de ville jo nettopp ha en kupp mot han egentlig. Så han hadde sikkert noe bedre tilknytning til Russland selvfølgelig, og sikkert noe forretningsforbindelser, kan jeg tenke meg. Så at det var mest logisk. I tillegg tok han kontakt også med president Putin, men dette er alt ikke så 100% garantert. Vestlige medier skriver han flyktet. Jeg hadde sagt han har blitt drevet ut egentlig av landet. Flykt høres litt sånn ut at det legitimerer at den nye regjeringen overtok. Og det er veldig viktig for Vesten å si at han har flyktet, fordi da blir det mer legitimt at den nye regjeringen måtte overta. Men jeg vil altså si det er en statskupp. Han har blitt avsatt i en parlamentsforsamling, men denne parlamentsforsamlingen hadde ikke nok medlemmer denne dagen, så han, avsettelsen fikk ikke nok stemmer og var dermed altså imot det ukrainske grunnlov. Derfor vil jeg si ganske klart at det var statskupp. Han ble avsatt av parlamentet. Når skjedde også, det? Samme dag. 20. februar? Ja, men det, han fikk egentlig ikke nok, det var egentlig ikke nok stemmer til å avsette han, men han ble avsatt allikevel. Er det sånn at det kreves 2/3 flertall eller et eller annet sånt? Ja, riktig. Det finnes fire muligheter ifølge ukrainsk grunnlov å avsette en president, enten når han dør, når han er syk og ikke kan, eller ved et valg, men da må du ha 3/4 flertall. Og så fanns det en til. Ved valg? Nei, ved valg så må du ha rent flertall. Ja, riktig. Ja. Og så ja, eller ved at parlamentet kaster han. Ja. Men da må du ha 2/3 flertall for å kaste presidenten. Riktig. Men det fikk bare rent flertall. Ja. Det fikk ikke 2/3 flertall. Riktig, fordi det var ikke nok medlemmer av parlamentet til stede, så at han kunne få en ekte flertall, altså ikke bare en ren flertall, men en 3/4 eller 2/3 eller 3/4. Jeg tror 3/4, men det kan vi sjekke. Ja, men han fikk i hvert fall ikke nok flertall. Det fikk i hvert fall ikke nok flertall i parlamentet, sånn som det burde ha ifølge grunnloven, for å kunne kaste en president, men han ble kastet allikevel. Riktig. Han ble kastet allikevel. Vestlige medier sier han har flyktet. Jeg sier han har blitt satt av på en ulovlig måte. Ja. Ja, han har jo det. Hvis det ikke var nok flertall ifølge grunnloven, ja, så ble han jo da avsatt på ulovlig vis, eller grunnlovsstridig vis i alle fall, for å si det sånn. Det er jo teknisk sett helt sant. Teknisk sett er det helt sant, men det er litt vanskelig å bevise det likevel, fordi det var ingen til stede. Regjeringsbygninger og så parlamentsbygninger var komplett under kontroll av disse demonstrantene. Så det er ingen som egentlig vet helt sikkert hva som er resultatet av den stemmegivningen? Jo, man vet det, men jeg har ikke funnet noe virkelig bevis som jeg kan si, ok, dette er bevis som jeg kan virkelig gå god for. Det finnes litt flere forskjellige tall, men overveiende andel mener at flertall var ikke nok i hvert fall. Men bare det i seg selv, er det at det ikke går an å vite det sikkert, det er jo absurd. Bare det i seg selv virker å gjøre det til at han ble da ulovlig kastet. For hvis du hadde hatt flertallet som du trengte, så hadde du gjort alt du kunne for å være transparent. Og det stemmer, ja. Og tatt stemmegivninger om igjen og så videre hvis folk var i tvil.
Hvis du så for å gjøre det helt sikkert, så bare det at en er faktisk i tvil om en stemmegivning i et parlament om hva som egentlig har skjedd, det er jo, det i seg selv bør jo gjøre det ugyldig. Så hvis en er egentlig i tvil om det, så bør en bare si, altså hvis de som var i parlamentet egentlig gav at de hadde nok stemmer til å kaste Janukovic, så ville jo de gjort alt de kunne da for å offentliggjøre det fram i lyset, og få det fram i lyset. Det er riktig, altså i hele denne perioden var jo selvfølgelig veldig kaotisk, og det finnes mange spørsmåltegn på mange altså, spørsmål. Hvis det stemte mens det var folk som laget opptøyer og opprør i byen, inne i parlamentet og presset det, så er jo det, selv om det hadde fått flertall da, så er jo det i seg selv er jo en gyldig stemmegivning. Det er jo ugyldig uansett, men det hadde flertall allerede hvis det stemmer med kniven på strupen. Det er helt sant. Ja. Altså regjeringsbygningen var under kontroll, var tatt over av, ikke regjeringsbygningen, parlamentsbygningen var overtatt av disse voldelige demonstrantene. Forskjellige medlemmer og forskjellige partier kunne ikke komme inn i parlamentet. De ble kastet ut igjen. De fikk ikke tilgang og kunne ikke være med på avstemningen. Altså, mange spørsmåltegn, uten at jeg kan si det var sånn eller det var sånn. Men det er i hvert fall mange spørsmåltegn som jeg sier at dette virker ikke som en valg, som en presidentvalg. Det er en ulovlig avsettelse av presidenten og strider mot ukrainsk grunnlov. Dette blir en litt digresjon, så beklager for å plukke opp tråden etterpå, men altså, ifølge kinesisk teori, da, kinesisk kommunistpartiets teori om krig, så har du har tre nivåer av krig. Du har informasjonskrigføring, du har økonomisk krigføring, og jeg støtter overhovedet ikke det kinesiske kommunistpartiet, det mener jeg vet ikke om du er enig i det, men at det er en av de største kriminelle organisasjonene i verden. Men i alle fall, det er i alle fall at informasjonskrigføring, økonomisk krigføring og kinetisk krigføring, da, som er klassisk skytekrig. Og det som jeg opplever mellom forholdet mellom Russland og Vesten, er at det er en informasjonskrig, og det vi får servert er, jeg sier ikke at Putin er en god fyr, jeg sier ikke at det støtter Russland eller et eller annet sånt, men nivået på informasjonen som vi blir gitt er så infantil. Det er så latterlig grunt og lavt, altså det er den følelsen jeg sitter med igjen, at det blir utsatt for propaganda. Det du sier nå er jo det du har fortalt meg nå. Det er jo ikke at det er entydig helt hva som har skjedd og så videre, men det er jo det som er poenget, det er jo det journalister skal fortelle oss. At det er komplisert, verden er et komplisert sted. Gi oss det som har skjedd, faktaene. Og så vær litt forsiktig med å trekke konklusjoner, men i stedet for det er jo det en suppe av Russland-hat og Putin-hat, som man blir utsatt for hele tiden. Så det er en informasjonskrig da, som er veldig stygg mot Russland. Så, men ok, beklager, det var en digresjon. Da kan du fortsette. Problem. Altså, historien er veldig vanskelig å forklare sånn uten å tegne noen bilder, fordi det er flere navn innblandet og datoer og så videre. Ok. Janukovic drar til Russland. Janukovic drar til Russland. Han ble kastet ulovlig av, ja, i hvert fall høyst sannsynligvis ulovlig av parlamentet i Ukraina. Det skjer i slutten av februar 2014. Hva skjer videre? Så kommer det en overgangsregjering til makten, som er sammensatt egentlig av de demonstrantene som har demonstrert de siste tre månedene. Det er Turchinov som overgangspresident. Så er det Yatsenyuk som er premierminister. De overtar da. Yatsenyuk heter han. Han var ministerpresident, og Turchinov var overgangspresident. Altså. Ministerpresident, hva er det for noe? Premierminister, egentlig. Hva er det for noe? Altså regjeringssjefen. Systemet både i Russland og i Ukraina, Frankrike kanskje også, er jo at de har en president som styrer landet, men regjeringssjefen er ikke selve presidenten, det er en premierminister som styrer
regjeringen, for å si det, ministre. Ja. Så det er sånn en slags dobbeltspiss, men selvfølgelig presidenten har den største makten, men han styrer ikke direkte sine ministre eller departementet. Ok, denne overgangsregjeringen kommer til makten, og er da med en gang i forhandlinger med EU igjen om å underskrive denne handelsavtalen med EU, denne assosieringsavtalen. EU vil gjerne skrive, vil gjerne få denne kontrakten ferdig med Ukraina, og den nye overgangsregjeringen er også veldig positiv til det, og vil også skrive det. Og nå skjer det flere ting samtidig. Men hvis vi bare stopper der litt, beklager, ja. Det går sent sagt der, men jeg vil bare ta det grundig. Hvis en tenker at det her er en etterforskning, da, og en vet ikke hvem som har stått bak den demonstrasjonen, en vet ikke hvem som skjøyte og drepte deg 100 på Maidanplassen. Maidanplassen, ja, hovedplassen. Maidanplassen, ja. Maidanplassen i Kiev. Men hvis en da... Hvis det er et drap som har skjedd, så er det noe av det første en spør om da. Det er jo hvem er det som har motiv til å utføre det. Og motivet her ligger jo hos EU, rett og slett. Jeg ser ikke at det var de som sto bak. Det er et åpent spørsmål, men motivet ligger der, for de vil ha en avtale på plass med Ukraina, og som de ikke da hadde fått, og som de da... La oss si at en hypotese den kan jobbe ut fra er at de var sure for det. Likte ikke det, satt i gang opptøyer og opprør, og fikk da den presidenten kastet, og så får de satt inn en ny regjering, som da umiddelbart vil inngå avtalen. Og der ser du jo, oi, der fikk jo da, gikk jo ønsket til EU i oppfyllelse da, plutselig, magisk. Så hvis det her var folk som var provokatører fra Russland her da, som satt i gang opptøyene, så ville jo, altså, vil jo den regjeringen som kom etterpå da bevege deg nærmere Russland, ikke lenger vekk fra Russland. Så alle måte, ja, logiske slutningene jeg kan trekke her er jo sikkert at det er det her som er stemmer, men det er jo usikkert, men bare ut fra den informasjonen har, så virker det mest sannsynlig å trekke den slutningen at det var EU som agiterte frem deg opptøyene her, ikke Russland, for de hadde en motiv. Riktig. Er du enig i det resonemanget der, eller hva tenker du? Jeg er veldig enig, og så kan vi hoppe en gang til tilbake til desember 2013. Altså, det er mange titusener på Maidanplassen som demonstrerer, allerede relativt voldelig. Og så kommer altså i begynnelsen av desember den tyske utenriksministeren Guido Westerwelle og stå på en scene foran disse demonstrantene og tale til disse demonstrantene. Den amerikanske senatoren John McCain var på Maidanplassen og snakket til de demonstrantene og sa det er deres valg om fremtid og så videre. Så det støtter jo det som du konkluderer med, at det er jo rart at demonstrantene i et land blir støttet av andre regjeringer på så en offisiell måte. Altså, du kunne jo forestille deg at det var demonstrasjoner foran Stortinget i Oslo, og så hadde kommet den kinesiske utenriksministeren og hadde talt til de demonstrantene og hadde sagt ja, vi må styrte den regjeringen som vi har i Norge. Dette hadde vært oppsiktsvekkende. Men det skjedde altså på Maidanplassen i Kiev. Derfor, hvis vi bare snakker om disse demonstrasjonene, så er det helt overbevist at de var støttet både fra europeiske regjeringer, at de var støttet fra europeiske think tank, pluss også amerikanske, og at de var mer eller mindre organisert, kan du si. At i hvert fall flere folk fikk betalt for å være der, hele denne infrastrukturen med teltleire, scener, lydanlegg og så videre, det var ganske stort.
Så ja, jeg tror støtta var det jo definitivt, det var bare å lese avisene det, så ser du at det var støtta av Vesten, men det er to ulike nivåer da, etter om det ble støtta, noe det definitivt ble, og det andre er om måte det ble organisert og hjulpet fram da, på finansielt og organisatorisk og materielt av Vesten. Vil du si at det var på det nivået, at det ble hjulpet fram organisatorisk, materielt og på de opptøyene som var i Ukraina i 2013-2014? Det vil jeg si. Altså, Victoria Nuland har sagt i USA, da hun var hos den amerikansk-ukrainske foreningen, at USA hadde investert 5 milliarder dollar i Ukraina for å få til demokrati. Nå kan man selvfølgelig si, ok, dette var kanskje ikke ment sånn på denne måten, eller man vet ikke helt hvor de 5 milliarder dollar har havnet, men at det var store interesser på, i bakgrunnen, både fra USA og fra EU, om å innlemme Ukraina i et slags system, i et vestlig system, det tror jeg er uten tvil. Men var det samtale om at jeg skulle få NATO-medlemskap på denne tida? Ja, den har allerede startet med Viktor Yushchenko, som kom til makten på de opptøyene der i 2004. Han har allerede tegnet under sånn første tilnærmingsavtale egentlig mellom EU, mellom NATO og Ukraina. Så han vestligvennlig da, som ble valgt i den oransje revolusjonen i 2014, beklager navnet hans igjen. Riktig, Viktor Yushchenko. Yushchenko, ok, allerede i 2004. Ja. Ok, så mange tenker at det har hørt folk si, er jo at ja, altså, Ukraina må ha totalt selvråderett, og Russland kan ikke bestemme noen ting, og hvis de blir med i EU eller NATO, så må de få lov til det selv, og så videre. Og altså, jeg følger faktisk ikke den der helt. Russland har sin interessesfære, Russland er en stor makt, så det er jo sikkert forskjellige meninger, men altså, som bare med Kuba-krisen, du kan si det samme. Ja, Kuba har rett til sin egen selvråderett og så videre, det er rett til å bestemme hvem det vil inngå militære avtaler med, total rett til å gjøre det selv, men nei, det har ikke det når det ligger rett under USA, som ager USA en supermakt, så har jo USA en interessesfære og vil ha en buffer rundt seg. Så det som er totalt støtter, det støtter USA sin rett til å forhindre at det ble plassert ut sovjetiske missiler i 1963, var det vel, på Kuba, og på samme måte nå så må jeg si at jeg støtter Russland sin rett til å forhindre at Ukraina blir et NATO-medlem. Altså jeg skjønner det, NATO ble jo dannet for å være en militær allianse mot Sovjet, mot Russland, så selvfølgelig vil jeg ikke ha NATO rett utenfor sin dørstokk, jeg skjønner det, og særlig ikke i det området der, som er et viktig område sør i Russland. Så altså, det er jo, det handler jo om, altså, kanskje folk synes at det er absurd at de bruker det, men det handler om å ha en grunnleggende empati for Russland. Så jeg faktisk skjønner hvordan de tenker. Det betyr ikke at det støtter Putin eller Russland entusiast og så videre. Men ja, du kan tenke det samme nå. Hvis Kina hadde inngått en forsvarsavtale, militær allianse med Meksiko og plassert ut store militære styrker og at det er militære øvelser med Meksiko og så videre, så hadde ikke USA likt det. Selvfølgelig hadde de ikke likt det. De har full rett til å ikke like det. På like måte så skjønner jeg godt at Russland, som har kulturelle lange, hva skal jeg si, bånd tilbake, økonomiske, kulturelle og så videre, til Ukraina, som stor andel er etniske russere som bor i Ukraina, med eget stor andel, så skjønner jeg at det skal være NATO-medlem er absurd, og det er en provokasjon mot Russland. En stor provokasjon. Sånn tenker jeg. Det må ha en grunnleggende empati med land i verden, så må en tenke på den måten, mener jeg. Det er på en måte riktig. Er du enig i det, eller tenker du at Ukraina har sin rett til å gjøre hva de vil, til å være medlem i NATO hvis de vil? Selvfølgelig har de sin rett til å velge om de vil være NATO-medlem eller ikke, men NATO er forsvarsallianse, eller kaller seg forsvarsallianse, jeg vil nesten si angrepsallianse.
Og de, ja, vi trenger ikke gå inn på det. Vi trenger ikke gå inn på det. Altså, NATO er jo, så er vi enige at NATO er, om NATO har en funksjon i dag, at NATO i det hele tatt burde, om NATO helt tatt burde eksistere i dag, nå som Sovjet ikke lenger eksisterer, er et la oss bare kalle det et åpent spørsmål, men jeg skal ikke gå inn på det nå. Så, en militær allianse må bestemme da, er det klokt å ta opp det og det land? Provoserer vi noe andre med det hvis vi tar opp det og det land? Selvfølgelig kan Ukraina søke om medlemskap, men det er likevel til slutt NATO som må bestemme. Er det lurt å ta opp det eller det landet? Ja, Da er vi veldig enige. Og så kommer jo i tillegg, i 1991 har jo de 2+4 avtalene, da det gikk om gjenforening av Tyskland etter Sovjetunionens fall. I disse avtalene har det blitt fremforhandlet at NATO ikke utvider seg mot øst. Dette var denne gangen Gorbatsjov som ville ikke at NATO utvider seg mot øst. Avtalen som ble inngått altså, i 91? Ja. Hva kalte du den avtalen? 2+4 avtale. Altså det var egentlig forhandlinger. Det var forhandlinger der det gikk om skal Tyskland gjenforenes eller ikke. Vi hadde jo på den ene siden Vest-Tyskland og på den andre siden DDR, altså Tyske Demokratiske Republikk, som var underlagt Sovjetunionen siden 2. verdenskrig. Og spørsmålet om gjenforening har egentlig blitt avgjort av de seiersmaktene fra 2. verdenskrig, altså Frankrike, USA, Russland og England på den ene siden, og på den andre siden Tyskland og Øst-Tyskland. Derfor 2+4 forhandlinger. Alle var enige at Tyskland skulle gjenforenes etter disse forhandlinger, men Russland ville altså ikke at NATO skulle utvide seg mot øst. Det betyr altså ikke noen gamle sovjetstater skulle opptas som NATO-medlemmer. Rett og slett for å ha en sikkerhetsbarriere mellom militærbundenes NATO og de nye statene, eller statene etter Sovjetunionen, Russland. Alle var enige i det, men det finnes det også diskusjoner om igjen, om hvor er denne avtalen. Det finnes ikke noe skriftlig, det er bare en muntlig avtale. Flere har bekreftet den, og flere sier at denne avtalen fanns aldri. Men hadde vi holdt oss til denne avtalen, hadde ikke NATO kunnet utvides i flere omganger, og da hadde aldri oppstått spørsmål om Ukraina skulle vært NATO-medlem eller ikke. Men denne avtalen har altså blitt brudd ganske fort, og NATO har utvidet seg mot øst. I dag har vi jo 28 NATO-medlemmer, tror jeg. Jeg er ikke helt sikker, men i hvert fall mange land som ligger øst for Tyskland har blitt medlem i NATO. Ja, Latvia er vel medlem her. Altså, det er jo litt grenser ut til Russland. Estland er kanskje medlem, jeg vet ikke. Ja, alle de tre er medlem. Romania er medlem. Polen, selvfølgelig. Ja, det er nesten pinlig at jeg ikke vet det. Ja, nei, jeg tenker ikke men, alle kan, men alle kan se det selv. Hvis du googler NATO, så ser du hvem som er medlem. Og hvor tid de har blitt medlem. Altså det var da etter 1991. Så Russland ser jo allerede da en brudd imellom vest og øst. Russland føler seg lurt at vi har tatt opp flere NATO-medlemmer, så om det fanns en avtale. Og nå snakker jeg altså om Ukraina skal være NATO-medlem. Ukraina som har et land som er det land som har de beste forbindelsene til Russland og også den lengste grensen til Russland. Hadde altså Ukraina blitt NATO-medlem, så hadde kunne amerikanske tropper stå rett foran grensen til Russland, og det vil selvfølgelig Russland ikke ha, eller er redd for det.
Men det var så en liten avsporing, kanskje. Ja, avsporing, ok. Så kan vi gå tilbake til historien da. Fra hele historien, men ja. Det er også viktig å vite i bakgrunnen. Ja, viktig avsporing. Ok, men da kan vi gå tilbake til historien da. Vi har kommet til at Janukovic har dratt til Russland i slutten av februar 2014. Og, riktig, han er i Russland. Ny overgangsregjering har tatt kontroll i Ukraina. Ja, og de signerer avtalen med EU-assosiasjonsavtalen. Ja, de begynner med det. Det er flere forskjellige underskrifter som må gis. Det er ikke bare en underskrift, og så er hele avtalen godtatt. Det er i hvert fall to eller tre. Mm. Men de begynner med en gang denne prosessen igjen og tar opp forhandlinger med EU og vil skrive under avtalen. Så skjer det flere ting samtidig. Og det ene er at Krimhalvøya, som ligger der i Svarte Havet og hører til Ukraina, da starter det opptøyet, og folk demonstrerer mot denne statskuppet, mot overgangsregjeringen som har tatt makten i Kiev. Ja, for bare, for, sånn, sier, bare for publikum som er på, så er Krimhalvøya da overveiende overveiende russisk, ja. Det bor ca. 2,5 millioner mennesker og overveiende russisk. Ja, hvor overveiende snakker vi i prosent der? Ikke helt sikkert. 60-70%. Ja, langt over 50%. Altså. Ja. Ja. Folkene på Krim er ikke tilfreds med denne nye overgangsregjeringen og snakker om en statskupp. Og disse demonstrasjonene finner ganske mye støtte i befolkningen på Krim, og Krim vil altså da rive seg løs og ikke anerkjenne den nye regjeringen. Krim må du tenke deg som en egen fylke i Norge, men med ganske stor makt, fordi Krim var en autonom stat i Ukraina. Så de hadde også et eget parlament. Hva vil jeg si at det er en autonom stat? Eller du forklarer kanskje noe? Forklarer. Ja. Parlament. Altså, de hadde større rettigheter enn en vanlig fylke har i Norge. De hadde store rettigheter, de egne parlamenter. De kunne i utenrikshandel kunne de ha egne avtaler og så videre. Det var litt sånn en spesialkonstellasjon som Krimhalvøya hadde i Ukraina. Det har også en historisk bakgrunn igjen. Det blir kanskje litt for omfattende, så vi går inn på det igjen. Vi kan bare prøve å ta det kort. Gjerne det. Jeg vil at folk skal forstå her. Ja. Ok, la oss komme inn litt senere på det. Ok. Da blir det kanskje litt mer synlig. Ok, i Krimhalvøya er det altså mange, eller på Krimhalvøya er det altså mange folk som ønsker ikke denne nye overgangsregjeringen som har tatt makten og ser dette som en statskupp. Og nå er det spørsmålet, da går det langt fra hverandre, hva jeg mener og hva vestlige medier mener. Vestlige medier mener da altså at russiske tropper har kommet inn, russiske soldater, og har tatt overtatt Krimhalvøya. Når skjedde det her igjen? Når er det noe med vestlige medier at det her skjedde? Februar-mars 2014. Altså alt skjedde i en veldig kort periode. Alt, veldig, veldig fort. Jeg sier dette har ikke skjedd. Jeg sier at befolkningen på Krim og deres eget parlament bestemte seg for en løsrivelse av Ukraina med hjelp av en folkeavstemning. Men skjedde, følge vestlige medier, det som jeg husker fra mediefremstillingen av det, så skjedde den folkeavstemningen etter at Russland hadde invadert øya, halvøya. Ja, den 16. mars var det folkeavstemning, og russiske styrker kom inn den 26. 27. februar. Altså 2 uker før. Ok, så det stemmer det at det kom inn før? Ja,
Men det var for å beskytte folkeavstemningen i det hele tatt, for det hadde vel antageligvis ikke vært mulig å holde en ordentlig folkeavstemning hvis ikke det hadde vært beskyttelse av russiske tropper. Vil du si det? Riktig, ja. Ja. Selvfølgelig var det fare for folk på Krimhalvøya var redd for at den nye regjeringen fra Kiev, som hadde plutselig også kontroll over de spesialstyrkene og så videre, sender en spesialstyrke på Krim og tar over parlamentet for eksempel, eller andre regjeringsbygninger det da også. Så er det sånn at på Krimhalvøya har det alltid vært en russisk militærhavn i Sevastopol. Det er sikkert mange som har hørt om den. Svartehavsflåten til Russland ligger i Sevastopol, i byen Sevastopol på Krimhalvøya. Men det gjorde det, før da Ukraina var måtte et udelt land da? Før, riktig. Mellom 1991 og 2014? Russland hadde en avtale, en leieavtale egentlig, for disse områdene med Ukraina og betalte penger for det, og hadde sin svarte avslåte der. Derfor hadde Russland også rett til å ha soldater i Ukraina eller på Krimhalvøya, fordi de hadde, det var med i den avtalen. Hvis du har en militær base der, så må du selvfølgelig ha lov til å ha en viss andel av soldater i disse basene. Så om Russland virkelig har invadert Krimhalvøya, jeg stiller spørsmåltegn fordi de hadde soldater der uansett. Men altså det at de selv vil være en del av Russland, det er jo, altså folk sier at Ukraina har rett til å bestemme, så altså, vi kan ikke bare plutselig en etnisk gruppe som sier at vi vil være del av et annet land og så videre og så videre. Men jeg tenker at vi kan applisere det her på Norge, Norges løsrivelse fra Sverige da, og Danmark, det skjedde jo nærmest, ja, 1814 så var vi jo under Sverige etterpå, men altså vi var jo delvis veldig mye mer friere under Sverige, og fra 1814 til 1905. Altså, det argumentene der kunne jo vært at altså, Norge, altså, det har jo ikke vært et selvstendig land siden 1300-tallet, altså, det er jo kjempelenge siden, for i alle dager skal det være et selvstendig land, og har ikke Sverige sin fulle og suveren rett til å kontrollere sitt område, det her er jo deg sitt område, for skal de frigjøre seg og så videre, og vil ha måtte forme sin egen skjebne og lage sitt eget land, kunne brukt akkurat, eller skal ikke si at det er helt sammenlignbart, for det ble jo med et annet land, men det er for en relevant sammenligning, ja. Kanskje ikke helt ekvivalent, men det er en sammenligning i alle fall. Da. At jo, nordmenn ville ha sitt eget land, og det hadde vi rett på, mener jeg selvfølgelig, og er glad for at Norge ble et selvstendig land. På samme måte med Ukraina, med Krimhalvøya, hvis de vil være en del av Russland selv, føler seg dypt kulturelt, språklig og økonomisk sammenbundet med Russland, så er det jo rett rimelig at det er noe jeg mener er at det har pågått et statskupp i landet sitt, noe som kan diskuteres selvfølgelig, men de mener det, og mye som tyder på at det kan ha skjedd, så er det jo ikke urimelig at de nå blir innlemmet i en annen stat som det er russisk, som det er språklig, kulturelt og økonomisk bundet sammen med i lang tid bakover. Så det virker jo ikke urimelig i det hele tatt. Det virker jo ganske sånn, jeg skal ikke si at det er helt rett, men det virker jo i alle fall ikke, det er i hvert fall ikke så ensidig lett å si at det er galt. Det er jo å si entydig bare nei, det er helt galt, det er jo helt absurd. Man trenger kanskje ikke å si at det er helt rett heller. Men i alle fall det å være så skråsikker i å si at det her er onde, slemme Russland som lar deg bli en del av Russland. Det virker jo nok så logisk at deg kan bli med i Russland. Jeg vet ikke, men i alle fall å være sånn helt svart-hvit og si at det her er galt, det synes jeg blir propaganda rett og slett. Ja, saken er ikke så enkelt, og på Krimhalvøya i parlamentet der argumenterte med at den sittende presidenten har blitt avsatt gjennom en opptøye i strid med vår egen grunnlov, altså med det ukrainske grunnlov. Og dermed er den ukrainske staten egentlig gått i oppløsning, og vi har ingen regjering akkurat nå. Det er argumentasjonen fra befolkningen på Krim.
og spesielt selvfølgelig parlamentet på Krim, til å si, ok, hvis vi ikke har en regjering i Ukraina, de som sitter der er ikke reelt i makten, de har bare satt seg der på grunn av en statskupp, så må vi lage vår egne skjebne og ta en folkeavstemning hva vi ønsker i fremtiden. Og folkeavstemningen var det den 16. mars. Og spørsmålet var, skal vi være en del av Ukraina, eller skal vi rive oss løs? Og den største flertalen, 97% cirka, var altså for en løsrivelse. Så kan vi diskutere det, om tallene er helt rett, eller om det er kanskje litt fusk her og der, eller om alle hadde mulighet å stemme, og så videre. All dette kan diskuteres, men vi kan kanskje konkludere med at en stor flertall ønsket ikke lenger å være en del av Ukraina. På grunn av statsgruppen, og på grunn av disse voldelige opptøyene som har vært i Kiev, og ikke bare i Kiev, også i andre byer. Så skjer det ting altså veldig fort videre, etter bare en dag senere spør altså da parlamentet på Krimhalvøya om, eller sender egentlig brev til president Putin og ber om innlemmelse i den russiske føderasjonen. Og dette skjer da allerede en dag senere, den 18. Nå kan man all dette diskutere også igjen. Var det riktig? Er det riktig rekkefølge? Var ikke kanskje Putin eller den russiske regjeringen allerede fra første stund involvert og har kanskje snakket eller lagt til rette for denne avstemningen på Krim? All dette kan diskuteres selvfølgelig i alle retninger. Jeg vil bare si at det er ikke så enkelt at Russland har annektert Krimhalvøya, og så er det saken ferdig. Det er egentlig hovedpoenget i denne saken som jeg vil trekke fram. Ok, dermed er Krimhalvøya litt sånn utenfor. Krimhalvøya er da en offisiell del av Russland fra 18. mars. Og dermed har de altså en direkte grense, egentlig en egen grense med Ukraina. Grensene blir stengt. Russland er veldig redd, eller befolkningen på Krim er fortsatt veldig redd at det kommer nasjonalister eller demonstrantene fra Ukraina inn på Krimhalvøya og lager bråk der, eller noen terroraksjoner. Så dermed er egentlig Krimhalvøya en del av Russland igjen, fordi de har vært jo russisk helt frem til Khrusjtsjov overførte Krimhalvøya til Ukraina i 50-tallet. Jeg håper så langt er du med. Ja, nei, jeg følger med. Jeg er helt med, fordi, så det er veldig bra. Fordi det er så mange tror at kanskje litt uoversiktlig etter hvert, derfor må du bare hoppe inn. Jeg bare fortsetter, beklager. Det som skjer samtidig er at de østlige rådene og oplastene, altså fylket, kan sammenligne med fylket, Lugansk og Donetsk, starter også noen opptøyer. De hadde allerede demonstrert siden januar 2014. Lutansk? Nei, hva heter det? Donetsk? Lugansk og Donetsk. Lugansk og Donetsk. Ja. Donetsk. Lugansk. Det er to byer i Øst-Ukraina. Samtidig også to fylker som heter sånn i Øst-Ukraina. Fylkene i Ukraina heter da Oblast. Men du kan sammenligne det med en fylke. Disse to områdene starter altså samtidig opptøyene som tingene skjer på Maidan. Da må vi hoppe litt tilbake igjen. Januar 2014 har allerede befolkningen i disse to fylkene, eller i østen av Ukraina, demonstrert mot de demonstrantene som demonstrerte på Maidan, altså anti-Maidan-demonstrasjoner. Fordi de ville ikke
avsette presidenten. De ville ikke være medlem av EU, de ville ikke undertegne en EU-assosiasjonsavtale. Så befolkningen i Øst-Ukraina var forbindelsen imot det som skjedde på Maidan. Og de var selvfølgelig enda mer imot da den presidenten har blitt satt av og en overgangsregjering tok makten som var veldig pro-russisk, pro-vestlig, beklager. Og jeg holder tunge bein i munnen. Så da startet de østlige landsdeler i Ukraina allerede anti-Maidan-demonstrasjoner. Men da statskuppet kom i februar, og da befolkningen i Øst-Ukraina sa at Krim-halvøya allerede hadde revet seg løs fra Ukraina, så tenkte de, eller følte det var deres sjanse til å gjøre det samme. Så de har da dannet eller utropt to stater, to egne stater, og det var Folkerepublikken Donetsk og Folkerepublikken Lugansk, og ville seg med denne akten egentlig rive seg løst fra Ukraina, fordi de ville ikke anerkjenne den regjeringen som sitter i Kiev, den nye overgangsregjeringen. Hvorfor ble det ikke bare en løsrivelse, altså, hvorfor lagde det ikke bare en, skal jeg si, en slags stat? Hvorfor ble det to? Planen var om å lage en Novorossiya, altså det nye Russland, fordi de var jo selvfølgelig alle veldig pro-russiske der også. Men disse opptøyene i Øst-Ukraina startet i litt forskjellige byer, og de hadde litt forskjellige ledere. Det var ikke så organisert, fordi det fanns ikke bare en organisasjon som demonstrerte der. Det fanns mange forskjellige, og derfor har de hatt litt forskjellige ledere også. Og de har da ikke kommunisert så veldig godt med hverandre, så at det i utgangspunktet hadde hver by sin egen demonstrasjon plutselig og sin egen ledelse. Derfor er det to forskjellige republikker, Donetsk og Lugansk. Men demonstrasjonene startet ikke bare der, de startet i et mye større område i Øst-Ukraina, men de ble ganske fort slått ned av politi og etterretningstjenester, så at til slutt var det bare Donetsk og Lugansk, disse to fylkene til overs, som hadde altså revet seg løs fra, etter deres forklaring, fra Ukraina. Ukraina anerkjenner selvfølgelig ikke denne løsrivelsen. Og i motsetning til Krimhalvøya, da det hele var fredelig, den overføringen fra Ukraina til Russland var fredelig, uten at det ble noe skutt, uten at folk ble drept. Så skjedde det altså ikke i Øst-Ukraina. I Øst-Ukraina har det jo kommet til borgerkrig, som vi fremdeles har per i dag. Så denne situasjonen da er annerledes. Ukrainske militær har startet en offensive mot disse opprørsrepublikkene og kalt de terrorister. Og dermed startet det borgerkrig i Øst-Ukraina. Det var i 15. april 2014, de første militæriske aksjoner. Og så har vi denne borgerkrigen dagen i dag også. Nå kan man selvfølgelig gå inn i hva som skjedde i det borgerkriget, og skal vi ta en liten pause? Det kan vi gjøre, ja. Ja, det er det. Ok, da er vi tilbake for en liten pause her. Måtte bare spise litt. Ja, det vi hadde kommet til, Henrik, det var at i 2014, slutten av februar 2014, så har det da ut fra din fremstilling, og som virker å være sann. Det har sannsynligvis blitt innsatt en illegitim president, eller innsatt en president på ulovlig vis i Ukraina. Krim-halvøya vil ikke være med på det, siden det er, har en egen, et eget parlament og har en del selvstendighet fra før, og det er en overveiende russisktalende region av Ukraina. De tar en folkeavstemning, vil ut av Russland, nei, ut av Ukraina,
så blir det en del av Russland. Det er folkeviljen på Krimhalvøya. Og så er det jo da samtidig, nå spoler vi litt tilbake da, til januar 2014, så har det pågått da opptøyer i de østlige delene av Ukraina, i var det byer eller fylker du kalte det? Fylker. Donetsk og Lugansk, ja. Som har vært da anti-opptøyer til de opptøyene som har pågått i Kiev siden da desember 2013, riktig. Og så da er det ja, det har pågått opptøyer der siden da, og det ser Krimhalvøya løsrive seg. De vil også løsrive seg, for det jo da overveiende russiske regioner av etnisk russiske regioner av Ukraina. De vil løsrive seg, men det vil jo selvfølgelig ikke Ukraina, så da angriper de militært, og da oppstår da en borgerkrig innad i Ukraina, og da som har pågått da fram til i dag. Stemmer det? Ja, riktig. Ja. Riktig. Er det noen flere interessante opplysninger da? Eller er det vel mer du kan fylle inn med det? Fylle inn hva det som skjedde da siden mars 2014 og frem til i dag. La oss ikke tenke over det akkurat den nylige utviklingen som har skjedd nå med russisk invasjon og sånn, men det som har skjedd frem til i dag før det helt nye som har skjedd nå da. Ok. Det som skjer i disse øst-ukrainske fylkene, hovedsakelig Donetsk og Lugansk, det var også noen andre fylker innblandet, er mye mer komplisert enn det som skjedde på Krimhalvøya. Krimhalvøya er allerede da en del av Russland, mens i disse fylkene oppstår det altså voldelige opptøyer, og befolkningen ønsker å få vekk disse styrene, politiske styrene i de fylkene, og utroper det to egne stater, Folkerepublikken Donetsk og Folkerepublikken Lugansk. Først blir de bare dannet av en liten gruppe av folk, og så har det vært folkeavstemninger i etterkant, 2-3 uker senere, da befolkningen skulle uttale seg om de vil ha det sånn eller ikke. De aller fleste stemte for en løsrivelse, altså for å bli en selvstendig stat, og dermed har det altså oppstått to stater, Folkerepublikken Lugansk og Donetsk, så som jeg sa. Det er folkeavstemningen jeg skjedde da i april 2014. Ja, yep. Riktig. Nei, ikke april, mai. Mai 2014. Litt senere, mai, okay. Ja. Det ukrainske overgangsregjeringen som var i makten i Kiev, den ville jo selvfølgelig ikke det, og sendte da en militærisk styrke for å bekjempe disse separatistene. Dette har blitt kalt antiterroroperasjon fra den ukrainske siden, og dermed oppstod det kamper, altså virkelig militæriske kamp mot forskjellige byer, rundt forskjellige byer, landsbyer, gater og så videre. Veldig uoversiktlig hva som egentlig skjedde til de forskjellige tidspunktene akkurat der i Øst-Ukraina. Så som vi var inn på, ledelsen av disse folkerepublikkene var ikke helt klar. Altså, det var forskjellige byer som hadde en slags krigsherre her og en milits der. Folk meldte seg frivillig, fordi de to republikkene hadde selvfølgelig ikke en offisiell armé. Men det ser så ut at også mange politifolk, mange regjeringsfolk har støttet disse opptøyene og disse separatistene der for å løsrive seg fra Ukraina. Hva ser du hvis folk sier at det er valget var jo definitivt korrupte og så videre, det er bare tullet, jeg vil ikke løsrive seg fra Ukraina? Hva ser du til det? Jeg kan hverken bekrefte det ene eller det andre. Valgdeltakelsen skal etter offisielle kilder fra disse øst-ukrainske områdene være på 74%. Og for løsrivelsen har det stemt 92% cirka.
Om disse tallene stemmer, jeg vet ikke. Men du har besøkt, men du har besøkt deler av Ukraina, har du ikke det? Har du besøkt den delen av landet? Donetsk og Lugansk? Ja. Hva var din generelle følelse av folkeopinionen der? Har folk lyst til å være en del av Ukraina eller en del av Russland? Eller jeg ville være en selvstendig stat? Helt frem til ukrainske regjeringen startet denne antiterrororganisasjonen, operasjonen, så var folk kanskje litt splittet og sa, ok, vi kan være en del av Ukraina hvis vi får en litt selvstendighet, og hvis ikke Ukraina tegner under nærmere avtale med Europeisk Union. Men etter at militærske aksjoner startet, og byene har blitt bombet med kampfly fra ukrainske styrker, så har de aller fleste som jeg har snakket med sagt, vi går aldri tilbake igjen til Ukraina, fordi dette er vi redd for, skuffet over. Så Ukraina var ikke nok en opsjon eller en mulighet for de aller fleste innbyggere som jeg har snakket med. Lager noen ferdige digresjoner, men altså, det virker jo som at Ukraina, at det, var ikke, det er ikke liv laget uansett for å danne en nasjonalstat med det som det som Ukraina som jeg har tømt til nylig, da. At det her er jo, og så hadde ukrainske myndigheter vært lure, så hadde jeg sagt at ok, der kan få ha deres egen parlament som på Krim, der kan få stor grad av selvstendighet, der kan lage egne lover som bare gjelder deres områder og så videre. Så kunne jeg holdt landet samlet, men fordi at det her er jo et land som er definitivt er kulturelt og språklig og etnisk splittet, og da må du jo være forsiktig da, for å holde det samlet. Sentrale myndighetene må trå forsiktig og være smarte da, for å holde et sånt land samlet. Det er helt riktig. Smart har de ikke vært. De har kuttet for eksempel pensjonsutbetalinger nesten en gang til alle pensjonistene som bodde i disse øst-ukrainske fylkene. Plutselig står folk der uten penger. Banker, alle offisielle institusjoner har blitt stengt ned med en gang. Så at folk virkelig var kuttet av hele Ukraina, så så som du sier, hadde Ukraina vært lurt, hadde de i hvert fall betalt pensjonene og så videre videre til de folkene som bor der. Men hvis du kutter alt, så sier jo selvfølgelig befolkningen, ok, hva skal vi i Ukraina? Vi skal angivelig være statsborger i Ukraina, men vi blir jo kuttet helt ut, så da er jo ingen andre mulighet enn å være selvstendig eller danne en selvstendig stat. Det var ikke spesielt lurt gjort av ukrainske regjeringen. Det er sant, ja. Så de aller fleste folkene jeg har snakket med ønsket da jeg har vært i Øst-Ukraina der for første gang i 2018. Så da pågikk det jo allerede i 4 år. Og da har jeg ikke truffet den eneste som vil tilbake til Ukraina. Det var enstemmig egentlig at man helst ønsket å være en del av Russland, men å være selvstendig, en selvstendig stat var også greit i første omgang. Så det militærske antiterroroperasjonen startet 15. april og har foregått helt til 2016 cirka. Da var det virkelig store kamper rundt store byer, flyplasser og så videre, med mange døde og skadde. Og selvfølgelig var det ikke slagmark som var utenfor i en skog en plass, men det var jo rundt byer, virkelig tett befolkning, sivilbefolkning bodde der. Så det er mange sivile som har blitt drept. Og dette førte jo bare til at befolkningen enda mer vil løsrive seg fra Ukraina, og så vil ikke være en del av et land der egen militær bombarderer oss selv. Så denne viljen er ganske sterk, og jeg tror den er fortsatt ganske sterk å være selvstendig, eller beste mulighet være en del av Russland. Siden 2016 har roet seg disse kampene litt grann ned, en riktig frontlinje har dannet seg, som splitter egentlig disse to fylkene, Donetsk og Lugansk.
En del av det er fremdeles kontrollert av Ukraina, og en annen del er selvstendig og kontrollert av de folkerepublikkene, med egen parlament, egen president, egen system. Men langs denne frontlinjen har det vært altså kamper i over 8 år nå. Også da disse store kampene har roet seg litt ned, har det vært tross alt hver dag egentlig kamphandlinger her og der. Så mange beskriver det jo som en krig som er litt glemt i europeisk offentlighet, se hvor man har pågått så lenge. Og dette er, ja, det er igjen media som ikke rapporterer om det og ikke forteller noe særlig om det. OSSE har jo hatt en observasjonsmisjon der, så de skriver rapporter. OSSE, hva er det for noe, bare for de som lytter på? Organisasjon for sikkerhet og samarbeid i Europa. De observerer jo for eksempel valg, eller også sånne, kan også sende sånne observasjonsmisjoner til krigsområder. De dokumenterer det hver eneste dag, skriver de en rapport og dokumenterer hva som har skjedd langs frontlinjen, kamphandlinger, eksplosjoner av granater og så videre. Så folk som er interessert kan lese disse rapportene, de ligger offentlig på nett. Da ser du altså at denne krigen har pågått hele tiden, ikke så intenst som i 14 og 15, men det har pågått allikevel, og folk har dødd langs frontlinjen, ja, hver eneste dag nesten, uten at vi hører noe særlig om det. Nå er jo den store diskusjonen, har disse opptøyene i disse to fylkene der vært støttet av Russland eller ikke? Mange sier jo at de har blitt støttet fra første stund, og Russland har også sendt inn... Men her er det jo sånn at, selv om det her opptøyene da skal ha blitt støttet av Russland, det har det jo helt sikkert, men selv om det har blitt støttet av Russland, så betyr jo ikke det at det ikke oppstår organisk, og at det ikke er støttet av folket. Altså, hva tror du skjer når en del av et land, eller to deler av et land, blir plutselig avskåret totalt, infrastrukturen blir avskåret helt fra resten av landet. Hva skjer da? Du har ikke noe fungerende bankvesen plutselig, eller i hvert fall mye dårligere fungerende enn det du har, for du har ikke folk til å vedlikeholde. Altså, all administrasjon, veldig mye av administrasjonen er vekk, vedlikeholde av veier, sykehus, altså alt det på en måte oppliftet. Hva gjør bryter, du da? Bryter sammen. Ja. Du bryter sammen. Hva gjør du da? Jo, du må vende deg til noen som kan hjelpe deg. Og selvfølgelig, ok, det her er snakk om folk som er russisk språklige, etniske russere, overveinelige. Jo, selvfølgelig. Da vender du deg til Russland, som er en stormakt, som er en grense til landet ditt. Det er helt naturlig. Så selv om det har fått hjelp og støtte og så videre fra Russland, så er jo det bare noe du naturlig ville gjort i en sånn situasjon uansett. Det betyr ikke at det her ikke har oppstått organisk, eller at det ikke er folkeviljen som står bak det. Ja, det er helt riktig. Men det blir gjerne fremstilt så om Russland har begynt med dette, eller... Altså at Russland har initiert det. Riktig, men du er jo enig i det, at det er ikke Russland som har initiert det her. At det her har oppstått organisk, og at det er folkeviljen i det er delen av Ukraina, Donetsk og Lugansk, som selv har stått bak der. Ja. Altså uten tvil har Russland selvfølgelig sine etterretningstjenester og vet veldig nøyaktig hva som skjedde. Det er uten tvil. Men jeg tror ikke at Russland har støttet dette fra første stund eller initiert det. Det finnes også en lang rapport fra RAND Corporation, det er en amerikansk think tank, som også kommer til samme konklusjon, at tøyene har oppstått naturlig fordi befolkningen er så splittet i landet. RAND Corporation? Altså, RAND Corporation er en veldig US-regjeringsvennlig think tank som utarbeider rapporter og egentlig rådgiver til amerikansk regjering, til US-regjeringen. Ja. Så ikke Russland-vennlig i det hele tatt, men også de skriver i sin rapport at etter deres syn har disse opptøyene oppstått naturlig eller organisk, og ikke var støttet av Russland. Selvfølgelig hadde russisk etterretningstjeneste kunnskap om hva som foregår og ting,
Det er helt klart, men jeg vil ikke si at russisk regjering står bak. Folk var rett og slett skremt at plutselig kommer ditt eget her og prøver å overta din by. Mange sivile hadde dødd. Folk var også redde for disse høyre ekstremister som satt delvis i den regjeringen, i den ukrainske regjeringen i Kiev, etter at en overgangsregjering kom til makten. Så folk har rett og slett ikke sett noen andre vei ut av denne situasjonen. Når du sier høyere ekstremister, kan du være mer spesifikk om hva det her er for noe? For jeg har hørt rykter i gåsøgn om at det er et sett nynazister og så videre, men jeg har ikke undersøkt det, men hva mener du med at det var at noen som satt i regjering da, med den overganske regjeringen som kom i slutten av februar 2014, hva mener du med at noen av dem var høyere ekstreme? Det er jo et begrep som bare blir slengt ut overalt, som ikke mener noe som helst, betyr noe som helst. Riktig, ja, du har helt rett. Flere av de som støttet disse demonstrasjonene på Maidanplassen i Kiev fra desember til februar, var høyre ekstreme partier og høyre ekstreme organisasjoner. Og de har også fått etter hvert noen stillinger i regjeringsapparatet. Nå kan man selvfølgelig si hva som er høyre ekstrem, hva betyr det, men det finnes TV-utdrag fra TV-showet i Ukraina og så videre, der disse politikere uttaler seg, og hvis du hører det, og det hadde blitt sagt i Norge, så jeg tror du hadde mistet i hvert fall din stilling i regjeringen, hvis ikke hele jobben din. Hva slags uttalelse da? Ja, for eksempel en uttalelse om at den eneste politikeren som har gjennomført en riktig demokrati, det var Adolf Hitler. Det er en uttalelse fra han som var leder i Sikkerhetsrådet i Ukraina. Så finnes det andre ting. En leder av en parti har uttalt at man måtte hive ut alle tyskerne og jødesvinene og russerne av Ukraina, fordi de hadde ikke noe å gjøre der. Altså, hvis man graver litt i bakgrunnen av flere av disse folkene som har vært ledere av demonstrasjonene på Maidanplassen, så får man ganske god informasjon hva de egentlig står for. Dette er da de som har blitt løftet frem i Vesten og som de mye bør støtte. Ja, riktig. Riktig. Akkurat disse folkene har fått støtte fra offisielle regjeringer i for eksempel Tyskland, Frankrike og så videre. Da finnes bilder der de står ved siden av hverandre. Så dette er ganske oppsiktsvekkende. I første omgang, etter at regjeringen overtok, etter at denne overgangsregjeringen overtok i februar 2014, nå er vi tilbake i Kiev, har også vestlige medier rapportert veldig mye over at disse folkene delvis er nynazister, høyre ekstremer og fascister. Det har også kommet uttalelser av politikere i EU-parlamentet at for første gang siden 2. verdenskrig har det vært fascister i en regjering i Europa. Men denne mediedekningen den forsvant ganske fort etter at medien fant ut, eller etter at denne støtten fra de europeiske landene var så stor for denne overgangsregjeringen, så har plutselig disse medierapportene også forsvunnet. Men du kan fremdeles finne dem på nettet. En veldig kort periode etter statskuppet i Kiev har det vært rapporter om hva slags gruppe egentlig står bak denne statskuppet. Men etter noen uker så var det regnvasket mer eller mindre, og alle disse overgangsregjeringer, eller de folkene som satt i regjeringen, har blitt invitert til alle mulige europeiske land og snakket med offisielle statspresidenter, eller har blitt ansatt som en reell regjering. Hvor lenge satt den overgangsregjeringen der i Ukraina fra slutten av februar? Den satt til 25. mai. Da var det offisielle
valg i Ukraina, og da kom president Poroshenko til makten. Poroshenko, ok. Hvor lenge satt han? For det er vel en som heter Zelensky nå, som sitter, eller ikke? Han satt i 4 år, og så tok Zelensky over. Ja. Han satt frem da til... Var det 2018? Og så kom... Eller, nei, de har, jeg tror de har 5 år. 2019, og så kom Zelensky til makten. Ja. Sånn ideologisk, er det noen forskjell mellom Poroshenko og Zelensky? Ja, jo, det er store forskjeller, men det går ikke alene om presidenten, men ganske mange verv i staten har blitt overtatt og er fremdeles i hånd av de som var med på i statskuppet i 2014. Ideologisk sett har Zelensky, vil jeg si, ikke noe ting å gjøre med Poroshenko, eller i hvert fall ikke med overgangsregjeringen som kom til makten der rett etter statskupp. Men ganske mange verv i staten er fremdeles besatt med folk som har vært med på disse opptøyene og har ganske ekstreme syn når det gjelder nasjonalstaten. Men Poroshenko, det var jo sånn samme ideologiske tankegods som i den overgangsregjeringen han hadde? I utgangspunktet, ja. Han sa helt offentlig at han startet jo, eller videreførte i hvert fall denne ATO, denne antiterrororganisasjonen mot østukrainske områder. Så han ville jo bekjempe disse separatistene med makt og overta disse landsdeler igjen. Han har uttalt seg at mens vi i Ukraina går til jobb, vil dere lide under krigen, mens våre barn går i barnehagen, så vil deres barn sitte i kjelleren fordi det blir bombet. Så han vil jo prøve å overta disse øst-ukrainske områdene med makt igjen. Zelensky kom til makten fordi han har lovet å slutte med denne krigen. Og dette var jo også en avtale, altså, da må jeg hoppe litt tilbake igjen. I september 2014, da kampen foregikk på fullt, så har det kommet en Minsk-avtale, Minsk 1. Den har blitt fremforhandlet av Ukraina, Russland, Tyskland og Frankrike. Minsk-avtalen, fordi de har truffet seg i Hviterussland, i Minsk, og fremforhandlet en avtale om en våpenhvile. En ganske enkel avtale, jeg tror det var 12 forskjellige punkter. De skulle trukke tunge våpen tilbake fra frontlinjen, det skulle være en våpenhvile fra klokke 00, og så videre. Og en viktig del er at det skulle være ny valg i Ukraina, og disse to republikkene, Folkerepublikken Donetsk og Lugansk, som ikke er anerkjent av noen som helst, de skulle få en viss selvstyre og dermed bli innlemmet igjen i Ukraina. De to Folkerepublikkene har ikke vært selv med på forhandlinger, de har bare skrevet under denne avtalen som en slags godkjennelse, eller i hvert fall sånn at de har lest avtalen. Men det skulle altså være direkte forhandlinger mellom Kiev og de to folkerepublikkene om hvordan dette går videre. Det har aldri skjedd. Våpenhvile har heller ikke blitt overholdt, og dermed kom noen måneder senere i februar 2015 en ny Minsk-avtale som var litt mer detaljert. Men tross alt har siden denne gangen ikke skjedd noe som helst. Kampen går videre. Direkte forhandlinger mellom Ukraina, altså Kiev, og de to opprørsrepublikkene har ikke funnet sted. Så også president Zelensky har ikke gått i denne retningen og følt opp denne Minsk-avtalen. Så ingen fulgte opp de to avtalene, Minsk 1 som ble undertegnet i desember 2014 og Minsk 2 som ble undertegnet i februar 2015? Poroshenko fulgte det opp, Zelensky fulgte det ikke opp, som ble valgt i 2019. Ja.
Bare delvis har enkle ting blitt oppfylt, men hovedpoenget er at disse to republikkene skulle være innlemmet i Ukraina med en selvstyre. Og for å få det til, må det til direkte forhandlinger mellom Kiev og de opprørsrepublikkene, og det har Kiev ikke gjort og ikke ønsket. Og funnet en høy med unnskyldninger hvorfor de ikke kunne gjøre det. Så det var det vi snakket om i sted, da. Eller sa i sted at hvis de virkelig vil holde landet samlet, så er det jo den løsningen de må gå for, å gi de to, Lugansk og Donetsk, en stor grad av indre selvstyre. Det er eneste reelle muligheten for å holde statsdannelsen samlet. Det har de bare ikke gjort. Det har de bevisst og trenert og prosessen og ignorert og gjøre det som skal til, og det med direkte forhandlinger med opprørsstatene. Mm. Eller med Lugansk og Donetsk. Ja, altså, riktig. Altså, man kan si det selvfølgelig veldig enkelt. I virkeligheten er alt litt mer komplisert. Kiev sier, så lenge de to opprørsrepublikkene får direkte støtte fra Russland, så vil vi ikke forhandle med dem, fordi da må vi egentlig forhandle med Russland. For å slutte å gi støtte til disse opprørsrepublikkene. De opprørsrepublikkene sier at vi får ikke noe støtte, så vi vil gjerne være åpne for å forhandle. Samtidig må du si at befolkningen i opprørsrepublikkene egentlig ikke ønsker å gå tilbake til Ukraina. Så en veldig, en litt mer komplisert situasjon enn bare ja eller nei. Ja, selvfølgelig. Men hadde det virkelig vilt, så hadde altså, det om Russland gir deg støtte eller ei, burde ikke være noe til hinder for at de skulle gått inn i direkte forhandlinger. Riktig, så. Og hadde Russland ønsket å innlemme disse to republikkene, så kunne de jo gjøre det på samme dagen. Men det har de altså ikke gjort, og har sagt hele veien at vi vil at Minsk-avtalen blir oppfylt. Det betyr altså at selv russiske regjeringer ønsket ikke to nye stater i Øst-Ukraina, men at de vil at de to stater blir en del av Ukraina med en selvstyre, sånn at alle er fornøyd på en måte. Men det har altså ikke skjedd, og ingen av de ukrainske presidentene som har vært i makten frem til nå har gjort noe som helst i denne retningen. Og samtidig har kamphandlingene foregått hele veien, som har ført til virkelig humanitære katastrofer, egentlig, som vi heller ikke hører noe særlig om i våre medier. Hvor mange snakker vi her? Hvor mange snakker vi om døde og skadde? Det er snakk om 14.000 som har mistet livet, og skadde er ikke helt klar denne tall, men siden kamphandlingen nesten skjedde rundt byene og inni byene, så er det veldig mange sivile som har blitt drept. 14.000, når du sier det, er det hvor mange er sivile og hvor mange er militære? Det vet jeg ikke helt eksakt, men jeg tror det finnes flere offisielle rapporter, også for eksempel fra OSSE, som har litt bedre opplysninger. Med mener 70% av de var sivile. Oi. Så en stor andel i hvert fall. Men hvor stor prosentene, altså hvor mange var innbyggere eller innbyggere i Donetsk og Lugansk, og hvor mange er det snakket om her av ukrainske soldater? Du tenker tallforholdet mellom de som lever på den ukrainske siden? Eller ja, altså, av de 14.000 som har blitt drept, hvor mange prosent av de har vært ukrainske styrker? Det vet jeg heller ikke eksakt. Ukraina gir ikke ut noe riktige tall om sine døde og skadde soldater. Og det gjør de opprørsrepublikkene ikke heller. Altså, disse tallene er veldig sånn... Jeg hadde ikke stått på 14.000 heller, men rundt da. Veldig vanskelig å si, men poenget for meg er egentlig at det er overveiende sivilister som har blitt drept. Ja.
Det som har skjedd nå i det siste nå, jeg har ikke fått med meg helt hva som har skjedd nå i nyhetene akkurat nå da. Men har du fått med deg det nyeste av nye som har skjedd akkurat nå? Det har vært Russland har invadert nå, Lugansk og Donetsk, eller ja, det, er det det som det har skjedd nå? Ja, saken jo som alltid veldig komplisert, det ikke bare svart-hvit. Men hvorfor har det vært en økende spenning nå den siste tida? Det her plutselig, ja, hvorfor har det skjedd akkurat på det tidspunktet her? Russland har sendt i desember i fjor, altså 2021, to kontrakter, en til NATO og en til USA, om gjensidige sikkerhetsavtaler. Russland frykter om sin egen sikkerhet i sitt område og i nabolandene, og vil ha en avtale med NATO og Washington om gjensidige sikkerhetsavtaler. Denne avtalen går altså om plassering av styrker, om militære øvelser nær grenseområdene til den andre. Det går om plassering og utplassering av missiler og kjernefysisk våpen og så videre. Og de vil altså gjerne ha en avtale om igjen en gjensidig avtale for å øke deres egen sikkerhet, men som sagt på en gjensidig måte. Altså det betyr at hvis USA ikke utplasserer noen missiler i Østeuropa, så vil Russland ikke heller gjøre det. Og, ja. Denne avtalen har vi omtalt i våre vestlige medier som kravene som Russland kommer med. På en måte er det kravene, ja, men det er jo en forhandlingssak. Altså, Russland har jo ikke sagt at du må underskrive alt så som det er. Vi har vært åpne for forhandlinger, men USA og NATO har altså prøvd å plukke ut enkelte punktene der de kunne eventuelt gå med på. Og da har Russland sagt nei, det gjør vi ikke. Enten vi forhandler over hele saken, eller, men ikke rosineplukking her, og det tar vi med, og det tar vi ikke med. Hva er et av kravene i den kontrakten her som det er oversendt til NATO og Washington at Ukraina ikke skulle bli NATO-medlem? Riktig, ja. Ja. Det var også en av kravene. Ja. Og hvis NATO hadde gått med på det da, bare det er sikkert flere ting, eller hva måtte NATO ha gått med på for å forhindre det som skjer nå da? Problemet er litt grann strukturen av NATO. NATO er jo en organisasjon som blir egentlig styrt av Washington eller Pentagon, og ikke så veldig mye av Brussel. Jeg tror nok at europeiske land, hvis vi hadde hatt en egen selvstendig utenrikspolitikk, så kunne vi påvirke dette, men vi henger oss veldig mye på USA sin utenrikspolitikk, og det er ikke i alle tilfeller så veldig lurt. NATO har måttet trukke troppene sine tilbake, men det er jo ikke NATO-soldater, det er jo i utgangspunktet US-amerikanske baser som er der. Og de måtte de altså trukke tilbake og kunne heller ikke passere. Mener du, hvor mener du der? For eksempel i Polen, i Tjekkia, i Litauen, Estland, Lettland. Og selvfølgelig er det amerikanske soldater også i Ukraina akkurat nå. Selv om Ukraina er ikke medlem i NATO eller EU. Så dette hadde vært en bakdel for USA hvis man ville se på USA som en verdensmakt som ønsker å utvide sin makt. Da hadde det vært en tilbakeslag for USA, og derfor sier jeg, har de ikke gått med på denne avtalen. Ok, altså denne avtalen har ikke blitt noe av. De har forhandlet det frem og tilbake. Russland har til slutt sagt, ok, hvis vi kan ikke splitte opp denne kontrakten, enten vi diskuterer om alle disse punktene som står inne i det, eller vi diskuterer ikke videre. Så har jo Russland samtidig samlet soldater langs grensen til Ukraina, eller til disse to opprørsrepublikkene, som blir fremstilt i våre medier som at Russland forbereder seg på en invasjon i Øst-Ukraina.
samtidig er denne spenningen langs frontlinjen mellom Ukraina og de to opprørsrepublikkene økt ganske kraftig, og bombarderingen har økt ganske kraftig. Bombardering fra hvem og til hvem? I første omgang fra ukrainske side, men også fra den opprørske siden. Altså, de gikk frem og tilbake, vil jeg tro. Ja, det er snakk om artilleri da. Ja, riktig. Ja, ja, artilleri og bombardement. Ja. Mm. Og da hadde Russland altså var litt i en knipe. Hva skulle de gjøre? I Øst-Ukraina, eller i disse to opprørsrepublikkene, lever det mange med en russisk pass. Hva skulle de gjøre da? Det er russiske statsborger. Når de blir bombardert, så kan enten Russland sitte der og si ok, vi gjør ingenting og vente. Eller de sier vi går inn og forsvarer dem. Men hadde de gått inn, så hadde det vært en invasjon i Ukraina. Fordi hverken Russland eller Ukraina eller noen andre anerkjenner de to opprørsrepublikkene, og derfor måtte Russland først anerkjenne de som selvstendige stater, for så bli invitert av deres regjering til å forsvare det. Og det er det som har skjedd de siste dagene, egentlig fra 21. februar til ja, nylig nå. At Russland har anerkjent begge republikkene som selvstendige stater. Dermed kunne regjeringene som sitter der invitere Russland som et land til å forsvare dem. Det er akkurat situasjonen som vi har i dag, egentlig. Ja. Nå kan man selvfølgelig si at hvis man ikke anerkjenner de republikkene, kan man si at okay, dette var en invasjon. På ukrainsk territorium. Russland sier nei, vi er ikke invadert, vi har bare vært i Folkerepublikken Donetsk og Lugansk, og de har invitert oss, de er selvstendige stater. Dette kan selvfølgelig alt diskuteres. Det faktum er at hvis ikke Russland hadde kommet og hjulpet, så hadde det sikkert dødd flere sivilister. Men så kan man selvfølgelig se det fra begge sider. Jeg velger å se det fra denne siden at hvis ikke den ukrainske regjeringen hadde bombardert sitt eget territorium, så hadde dette ikke oppstått. Da hadde ikke Russland anerkjent disse to republikkene så enkelt, og de hadde ikke kommet inn. Og befolkningen i de to republikkene hadde ikke ville rive seg løst. Så jeg ser at hovedskylden egentlig ligger i den ukrainske regjeringen som har egentlig kuttet av disse to republikkene og befolkningen som bor der. Så det, en kamerat av meg sa til meg jeg vet, en uke siden at nå hadde han lest på Dagbladet at de russiske separatistgruppene da hadde begynt å skyte med artilleri inn på ukrainsk territorium, at Ukraina enda ikke da hadde tort å svare da, at det bare Donetsk og Lugansk da, som drev og bombarderte Ukraina. Da har han lest på Dagbladet.no, ikke sjekket hvor det stod. Jeg tenkte at det høres jo veldig merkelig ut at det kan stemme, så, men vil du si at det der er rett og slett bare ren fake news? For det virker som at det virker som en opptak da, i vestlig propaganda, altså informasjonskrigføring da, der det vil for å forberede da måtte si at det her er kun den delen her som er en aggressiv part, og at jeg da vil vente på ukrainske motangrep for så å kunne da si at derfor Ukraina angriper oss, Russland må komme og hjelpe. Man ser det ifølge vestlige medier da, at det er de som har framprovosert det med å bombardere Ukraina. Men det her altså men det virker jo helt hold i haug, altså helt fra begynnelsen her ser du jo det ukrainske hæren som har vært den hovedsakelig aggressive part, vil du ikke si det? Som har angrepet Lugansk og Donetsk. Da finnes det ingen tvil om at ukrainske hæren har begynt å angripe.
Da finns videoupptag som ligger på YouTube att befolkningen i dessa östukrainska områden har prövat att stoppa dem med bara händer. De hade ingen vapen och ingenting. Det finns videor att dessa unga soldaterna som satt på dessa tankarna där var egentligen skrämt själv till och med plötsligt bombardera eller angripa sin egen befolkning. Ganska dramatiska händelser var akkurat i dessa dagarna. Men självklart så har flera ukrainska oligarker dannat egna bataljoner, sådana frivilliga bataljoner som hade lust att kämpa och som skulle försvara den ukrainska nationalstaten mot russisk invasion. Så de var mycket mer kampvilliga. Och det finns framdeles dessa så kallade frivilliga bataljoner. I tillägg till den ukrainska herren? Ja, riktigt. I tillägg till den ukrainska herren. Ja. Men de underligger alltså inte ukrainsk militär. De ligger under egentligen mer eller mindre privat kontroll eller inrikesdepartementets kontroll. Så det är lite sån, väldigt uöversiktligt egentligen. Men det är de som gör den drittjobben längs frontlinjen och inte den vanliga ukrainska herren. För jag tror att i den vanliga ukrainska herren det är vanlig befolkning och jag kanske tänker mig att alla önskar sig en borgerkrig i landet, alltså hvis du hade blivit inkallt till militär och måste resa plötsligt till Trøndelag för att kämpa mot dem, så hade du varit lite skrämt eller du hade inte visst helt om du ville egentligen göra det. Men dessa privat organiserade bataljoner, de har inte den rätten. De är mer politiskt orienterat och är mycket lättare att bruka för dessa jobben. Mm, ja. Mm. Så ja, men det... Nej, i utgångspunkten har du rätt. Visst den ukrainska regeringen hade reagerat lite mer förnuftigt, så hade detta inte uppstått i det hela taget. För exempel, bara för att ge en exempel. Ukrainska regeringen har nektat att ge de folkene som bodde i dessa två upprörsrepublikerna pass och dokumenter. Det betyder att deras pass efterhvert gick ut på dato och de måste få en ny pass. Den fick de inte från ukrainska sidan, så om Ukraina ser på den som ukrainska statsborgare. Och därmed var det enaste möjlighet att Ryssland ger den dessa folken en russisk pass för att de inte blir helt utan dokumenter. Det ökade självklart då andelen av russisk befolkning i dessa östeuropeiska, östukrainska områdena. Så att Ryssland efterhvert kom under ännu mer press och säger, nu har vi i tillägg en hög med russisk befolkning eller statsborgare sittande där som blir bombarderat. Men det var den enaste möjligheten. I våra medier blir det framställt så att Ryssland vill destabilisera Ukraina med att ge befolkningen där möjlighet till att söka russisk pass. Men jag ser det som en slags humanitär arbete nästan. Hvis Ryssland inte hade tillbytt det, vem hade ellers gjort det? Ukraina önskade inte, eller ville inte nektet. Ett annat europeiskt land hade inte brytt sig. Så det enaste möjlighet var att de får russiska papirer för i det hela taget ha papirer. Ja, så en väldigt komplicerad situation i Östukraina. Men vad är det nästa nu som du tror kommer till att ske? Alltså, nu blir det annekterat av Ryssland. Lugansk och Donetsk. Jag tror det. Jag vill inte säga annekterat. Ja, alltså, men alltså det blir nå nästa att det här kommer till att bli inlemmat i Ryssland. Tror du, ja, eller tror du det blir två självständiga stater eller en självständig stat eller vad tror du är nästa som kommer? Det är lite vanskligt att säga. För det första hade jag tänkt att russiska styrkor är nog inne där. Det betyder att den ukrainska herren må roa sig lite ner, för nu är det plötsligt fara för en direkt konfrontation mellan ukrainska herren och den russiska herren.
Jeg tror det er noe fare for å så større på TV og sånn her fryktefull invasjon av Ukraina. Jeg vet ikke hva som har skjedd nå, jeg har ikke sjekket nyhetene i dag. Men jeg tror at det vil gå videre, Russland, at det vil ta hele Ukraina. Er det noen sjanse for det? Eller er det bare, skal jeg si, fryktpropaganda? Nei, det er en sjanse for det. Og jeg vet ikke hvorfor det er så for. Hva er motivet til Russland for å gå lenger enn å ta Lugansk og Donetsk? Begge disse republikkene, Lugansk og Donetsk, har en egen grunnlov. Den har de skrevet med en gang de har blitt selvstendige. I denne grunnloven står at deres territorium ikke bare omfatter det som de akkurat har kontroll over, men at det omfatter hele fylket Donetsk og Lugansk. Disse to opprørsrepublikkene har frem til nå ikke kontroll over hele fylket, men bare over deler av fylket. Russland har anerkjent disse to republikkene på grunnlag av deres grunnlov. Det betyr at egentlig har Russland også anerkjent en del som er akkurat nå under ukrainsk kontroll, som en del av områdene til de to folkerepublikkene. Og det er spørsmålet hva som skjer der nå. Enten må du frigjøre de fra den ukrainske hæren, eller Ukraina må overskrive det områdene til de to folkerepublikkene. Det kommer mest sannsynlig ikke til å skje. Eller europeiske land eller NATO bestemmer seg likevel til å sende bakkestyrke for å få disse områdene tilbake, for å få disse to folkerepublikkene tilbake. Det er en veldig uoversiktlig situasjon, og det er vanskelig å se hva som skjer. Jeg har heller ikke noe fasitsvar. Jeg hører både det ene og det andre når jeg snakker med folk i disse områdene der. Men hele Russland, hele Ukraina, er det en reell fare for at jeg kan ta hele Ukraina? Eller bare en fare da, reell fare for at jeg tar hele fylkene Lugansk og Donetsk? Er jo det som ikke er noe kontrollert av de opprørs, hva skal jeg si, av de lokale myndighetene der? Altså spørsmålet er, hvorfor skulle vi invadere hele Ukraina? Poenget må jo være at du innlemmer etter hvert disse to fylkene, eller to opprørsrepublikkene i Russland, for å gi dem mulighet til å overleve. Jeg tror ikke at Russland har vilje eller ønsker å overta mye mer av Ukraina. For det første vet de at da lever folk som ikke er pro-russisk. Jo lenger du kommer til vest i Ukraina, jo mer tipper det over. Hvorfor skulle du overta disse folkene? Skal vi sjekke nyheten nå? Se hva som har skjedd? Er det noe problem å finne en nettside som er troverdig? Jeg vet ikke hvilken nettside foreslår det. Snakker jeg kun engelsk og norsk? Du må lese begge to. Du må lese Russia Today, og så du må lese Aftenposten eller VG eller hvem som helst. Gå på NRK med, og så ta med... Ja, det går også, ja. Russia Today. Jeg tror det har skjedd... RT.com, ok. Jeg vil ikke anbefale RT som eneste kilde, det heller. Nei. Men det er godt å høre hva den andre siden skriver. Ok, her er NRK. Selvfølgelig bildet er for å skape mest mulig negativ følelse mot Russland. Stoltenberg kaller inn til ekstra toppmøte. Flere byer er under angrep. Melding om at nær 100 personer er drept. Man kan ikke gi noe skikkelig informasjon. Militære operasjoner er i gang i Ukraina. Det er hørt eksplosjoner iblant Kiev. Flere byer er angrepet, og forstavler Kiev på den måten plutselig. Det er ikke vanlig på norsk. K-I-E. Ja, riktig. Ok.
Ja, det er dumt for deg som hører på podcasten nå, men blir det litt pause, beklager deg, men bare prøver å lese hva som skjer. Ukrainere rømmer fra byene, Sandre søker tilflykt i bomberom der de kan finne ly. Så, den ukrainske grensevakten hevder ifølge Reuters at russiske styrker forsøker å ta seg inn i hovedstadsregionen. Gjennom Hviterussland. Reuters melder også at russiske helikopter angrep militærflyplassen Gostomel nord for Kiev. Ja, det virker som det litt sånn usikkert hva som har skjedd, så det, vi får se i morgen det var... Men jeg vil jo tro at Russland ikke har noe interesse av å invadere og unnskyld uttrykke annektere Ukraina, altså deler av Ukraina som ikke vil ha det der. Det vil jo bare skape et vepsebol med altså terrorangrep og vanskelig å holde på. Så, det tror jeg også. Men den andre versjonen som jeg har hørt er at russiske styrker bygger seg opp nå og vil til slutt invadere Ukraina for å drive ut egentlig hele denne, nå høres det så overfladisk ut, hvis jeg sier, drive ut disse høyre ekstreme kreftene i Ukraina. Det er selvfølgelig mye mer komplisert bilde, men at for eksempel alle disse frivillige bataljonene har også makt i politikken. Det er helt klart. At flere posisjoner i ukrainske regjering og i ukrainske staten er besatt med ekstremister og nasjonalister er også klar. Så jeg har hørt også denne versjonen at Russland ikke stopper bare med grensen til de to republikkene der, men og vil få vekk alle disse spesielle militærske styrker som er det privat organisert eller på en lang merkelig rar grunnlag opererer i Ukraina. Det kan jo godt skje der, da. Jeg får se, men jeg vil jo tro at hvis jeg gjør det, så vil jeg bare være der midlertidig og så trekke seg tilbake igjen til russiske talende regionene. Så det er jo at det første, det kan jo invadere, men jeg tror ikke det vil bli stående der. Nei, det tror jeg ikke heller. Ja. Det hadde vært, så som du sier, vepsebol. Nei, uansett så er det jo en... Det virker som et manglende realistisk vilje i Vesten da, på å ville bidra til faktisk en løsning her. Og så bare sitter der og sier at Ukraina har rett på hele landet, sitter følge folkeretten, bare gjenta det i det uendelige, hjelper jo ingenting. Når situasjonen er så kompleks som du har sagt her, så det beste for Ukraina ville jo vært å gå i direkte forhandling med de staten og gitt det i stor grad av indre selvstyre, da, Donetsk og Lugansk, hvis de hadde vilt tatt noe håp om å holde landet samlet. Men det har de jo da ikke gjort. Og da er det jo det som skjer nå som skjer. De vender seg til Russland, vil være en del av Russland, forståelig nok. Så, og igjen her kommer det prinsipielle spørsmål opp om folks selvråderett og så videre. Og hvis vi mener at Norge hadde rett til å bli et fritt land og løsrive seg fra Danmark og Sverige, så ja, så er det jo er, da er det, kan vi kanskje er, anvende det på denne situasjonen og si at de har er, sin rett til å bestemme sin skjebne og enten være selvstendige eller bli en del av Russland. Det er ikke helt sammenlignbart, kanskje, men i hvert fall delvis, så jeg vet ikke. Så, men, ja, det blir veldig fort et geopolitisk spørsmål, egentlig. Hvilken krefter finnes i verden, og hvem har egentlig hvilke interesser? Selvfølgelig har Russland en interesse å beholde sin status, og beholde sikkerhetsbeltet rundt eget land, for å være sikker. Men vi må også se, selvfølgelig har USA også interesse. De har baser i hele Europa allerede, og de ønsker å beholde verdensposisjonen som nummer en i verden.
helst. Dette er heller ikke konspirasjonsteorier, det er jo bøker som er skrevet i 1997 fra Zbigniew Brzezinski og så videre, da han skriver allerede at Ukraina for eksempel er et veldig viktig land. Hvis vi klarer å løsrive det fra USA, fra Russland, så hadde det vært en stor fordel for USA. Men det er jo så utrolig sånn her, og nå skal vi avslutte samtalen, for da begynner vi egentlig å komme inn på andre ting som ikke var det hadde tenkt å snakke om, men jeg synes det er en sånn utrolig hva skal jeg si, en tankegang som er så sentrert rundt hva skal jeg si, den tradisjonelt, og jeg liker ikke å bruke rasekategorier, men tradisjonelt den hvite verden, da. Altså, det er ikke sånn at Russland er hovedfienden til den vestlige verden i dag. Det er selvfølgelig Kina. Det er det kinesiske kommunistpartiet. Det er det som er hovedfienden i dag, som har en utrolig økonomisk styrke, en vanvittig stor befolkning på 1,4 milliarder, og en militær styrke som er på vei veldig oppover. Så det her er, som er et mye mer kynisk land, og som har tentakler rundt overalt i hele verden, og har sin innflytelse dypt inn i Afrika, i Sør-Amerika, som og sprer seg overalt, og er jo innad i USA, blant mange professorer, har infiltrert veldig mange forskjellige ting. Så Hollywood blant annet, det vil jo nekte å lage noen kritiske dokumentarer om Kina, eller så til og med basketball-ligaen og sånn, det er jo underlagt Kina, for det nekter å kritisere det, for det har så mye penger å hente der. Så det er jo den største fienden. Og Russland, tenker jeg at det er jo ikke akkurat det vestlige land, men det tilhører jo delvis vår kulturelle sfære. Det gjør jo det. Og jeg tenker at det beste, altså, det at noen får da tilnærmet kontroll over den eurasiske landmassen, er jo da noe av det farligste som kan skje ut fra Amerikas interesser. Og det Biden nå gjør, og er jo for så vidt alle administrasjoner i USA, siden Sovjet falt, er jo å presse, og særlig nå det siste da, siden Kina har blitt mektig, er å presse Moskva inn i Kinas hender. Det er jo det som skjer, altså i vestlig interesse ville jo faktisk vært heller å åpne opp for Russland og prøve å bli venn med Russland, og så da fått Russland på vår side mot Kina, altså Kina har jo alliert med Pakistan, delvis med Iran vel, og få en koalisjon mot deg, i stedet for nå blir det Russland, Kina, Pakistan, Iran, som blir veldig farlig da, og India til og med nå som begynner på en måte å se litt andre veier, som egentlig var veldig, han var en god busse med Trump, han er modig i India, men han begynner jo til og med å se litt andre veier, og se litt mer mot Kina. Så Saudi-Arabia har jo nå tegnet stor kontrakt med Kina, med olje og leveranser og sånn, som har vært en nær alliert med USA, så virker det som at det her er jo idioti, langsiktig sett så vil jo det heller å prøve å bli venn med Russland, det vil jo være det beste, geopolitiske trekket. Det er i stedet for en sånn besettelse om at alt handler om den hvite verden. Da. Alt handler om den hvite verden. Det blir som Russland, det er fienden. Ikke Kina, nei, de kan ikke være mektige. Altså, det er nesten som at de folka som er påstått at det er mest antirasister, minst rasister, det kan ikke skjønne det at et land uten hvit, eller med ikke hvit befolkning da, ikke kan bli verdens mektigste land. Men det kan det. Kina kan fort bli verdens mektigste land. Det kommer antagelig til å skje hvis vi fortsetter samme banen som vi gjør det. Så det ville vært det som vi bør stoppe, mener jeg da. Så. Altså de første sanksjonene som har blitt innført nå fra Tyskland er at de har lagt ned denne Nord Stream 2 gassrørledningen fra Russland. Den er jo nettopp ferdig bygget, det er ikke i drift enda, og Tyskland vil sanksjonere den og legge hele prosjektet på is. Og da vil jeg selge denne gassen der til Kina. Antagelig det er akkurat bygge, det som skjer. Rørledninger mot Kina i stedet for å få enda et tettere bånd til Kina. Riktig, Russland har ikke noe problem med det. Da bygger de en ledning mot Russland, mot Kina og selger gassen i denne retningen. Altså, hvor lurt er det at vi tenker på denne måten enten ellers? Det forstår jeg ikke helt. Det samme gjelder med vår fiskeoppdrett. Tidligere har vi i Norge levert store mengder laks til Russland. Dette har da 2014 stoppet plutselig. Det kan du lese i en rapport fra Norsk-Russisk Handelskammer,
at volymet har gått kraftig ned, og nå leser jeg en fiskeoppdrettsavis, i en norsk fiskeoppdrettsavis, at Russland har bygget opp så mange egne kapasiteter at de klarer å forsyne seg nesten selv med laks og fisk. Så hvor lurt var det å gjøre det, disse sanksjonspolitikken i stedet for å snakke sammen, sette seg ned og snakke sammen helt åpen om alle de problemer som uten tvil finnes. Altså en annen ting her er jo at en annen ting her, og det blir jo litt mer spekulasjoner da, men det tror jeg er sant, det er at Biden har så utrolig store problemer i USA, som selvfølgelig ikke bare forårsaket han, men problemer som er forårsaket med, særlig økonomisk over lang tid da, med trykking av penger og bygges opp en enorm statsgjeld, og med nå en enorm inflasjon da, som må jo drepes etter hvert med å sette opp skyhøye renter, som renter som på 10-15%. Så da vil det få, uansett hva en velger inflasjon eller skyhøye renter, så er det uansett ikke bra. Og dollaren kan miste sin status som den reservevalutaen i verden som den får handle med. Og da er det utrolig greit da. Alt det her er ting som kommer til å skje uansett, men det er utrolig greit da og har noe skylde på seg. Nei, det var på grunn av den konflikten i Ukraina som har forårsaket alt det her. Det her er jo mer spekulasjoner, men det virker som at Biden har håpet på at det her skulle skje, og så får han noe å skylde all den økonomiske nedgangen som vil komme i USA, som et krasj uten like, vil jeg tro. Og så sier jeg, oi, ja, alt er på grunn av den store, slemme Putin og konflikten i Ukraina, som egentlig ikke har noe med det å gjøre, men som bare sier det. Så, det er veldig sannsynlig. Ja. Så for han forredder seg selv politisk, da, så er det fint for han. Men det er jo ikke fint langsiktig for USA og Vesten. Langsiktig så er det jo bra at det får et godt forhold til Russland. Det tror jeg både for befolkningen i USA og for befolkningen i Øst-Ukraina. Og Ukraina er det beste hvis vi klarer en fornuftig samarbeid. Dette må jo være det minste krav som kan stilles i dagens verden. Men det ser ikke så enkelt ut allikevel. Nei, men da tror jeg vi setter strek der. Så til tross for at kanskje folk vil beskylde oss for å være Putin-elskere og putinister og så videre, så er det vi faktisk håper du er jo døde. Ja. Det vi ønsker er jo fred og et godt forhold til Russland. Jeg skjønner ikke hvorfor det skal være umulig. Russland, ja, ok, det er kanskje ikke akkurat likt sånn som våre land og våre demokratiske, skal jeg si, alt som er sånn som tenker at det skal være i Vesten, men altså, det er tross alt et land som er bedre enn Kina, da, for å sammenligne med det, og bedre enn mange andre land i verden, med tanke på menneskerettigheter, så ja. Det... Som sagt, hadde norske medier vært litt mer balansert siden 2014, hadde jeg mest sannsynlig aldri satt meg inn i dette temaet, og hadde ikke vært sånn pro-russisk. Men jeg føler at dessverre våre medier rapporterer dette veldig ensidig, og dette komplekse og kompliserte bildet blir brutt ned til ja, bare svart og hvit, og den ene er skyld, og vi er de gode. Ukraina snill, Putin slem. Ja, og dette er veldig trist og farlig samtidig også. Ja, ja. Nei, det er jo farlig. Det er trist, og det er farlig. Det er fordommende. Ja. Hadde det vært andre ting som blir fortalt at det her er komplekst og så videre da. Så, men Russland er greit. Det er greit å skrive usaklige ting om Russland. Greit og så videre igjen. Dette blir spekulasjon da. Dette blir spekulasjon. Og, men for meg så virker det som at Russland er det perfekte offer da, for den liberale elite i Vesten å kritisere. Som jeg har sagt det da privat på telefon før det her samtalen. Så altså i Russland så altså de tror de avviser mestparten av LHBT++ ideologien, og de er i hvert fall altså, kulturelt sett kristne, og de er hvite, og det er på en måte alt det som den antiliberale liberale eliten i Vesten hater innad i Vesten, så har du det i Russland som er det den vanlige russer står for. Så da blir det perfekte mobbeoffere for Vesten. Da. Så ja. Altså, det vil jo si selv at det er ikke derfor det er mye sur på Russland, men jeg tror delvis at grunnen ligger der. At det er bare det er på en måte
en inkarnasjon av alt det som den antiliberale liberale elite i Vesten hater. Så ja, da, det er jeg enig med deg. Ja. Det er. Yes, nei, men da får dere abonnere på kanalen, trykke like på videoen, og så skal jeg jo linke til din kanal, Henrik, under her, som du skal abonnere på hans sin YouTube-kanal. Du har podcast her i tillegg. Legger du ut det som på podcast? Den, nei, det har jeg ikke. Du har ikke den, nei? Den bør du begynne med, da, for det er veldig, veldig interessant. Det er ting som folk kunne gått ut og hørt på. Så du bør gå inn på Anchor. Det er gratis. Jeg sitter mye i bilen og hører på podcaster, ja. Ja, du bør legge ut dine egne ting, for det var veldig interessant. Jeg har bare sett litt på det. Så du bør få podcast host plattform, og så spreder ut vårt Apple Podcast og Spotify og Google Podcast, og sånt, så folk kan få tilgang på det. Så det er veldig interessante saker. Du har jo skrevet en bok, ikke sant? Hvem har rett på Krim? Jeg har ikke lest den selv, men den er sikkert interessant, så kan jeg jo folk går og kjøper den hvis de vil. Yes. Ja, da er det kanskje litt mer systematisk forklart hva som vi har snakket om i dag. Men da har vi fått en oversikt i hvert fall, kanskje. Stemmer, det er bra. Og det okay. Som ja, nei, takk skal du ha. Super. Takk skal du ha for invitasjonen. Og... Super, takk skal du ha. Ha det. Ha det.